Velkommen tilbake skal du være til Beitostølen som ligger badet I sol denne dagen. Det rett og slett en perfekt vinterdag. Og det trikkeskinner, og det liksom ingenting å klage på, hverken for vi som står ute eller de som skal ut og gå. Nå det sånn at det nervøse menn I kondomdress som tripper rundt og gjør seg klare, og de kjenner litt på nervene da, for det de nå skal begi seg ut på. Fordi det mange som ville vise seg fram denne helgen, og så det ikke alle som har klart det. Nei, det en 15 kilometer fristil som skal gå oss 3 ganger 5 kilometer I en rask løype. Grunnen til at den rask, det det føre vi har her. Det vært noen minusgrader, og det rask snø å gå på, så det betyr at vi kommer til å få en relativt rask sluttid. Men det må man også ha dersom man skal være med på dette OL-toget. Det det et OL I Beijing I februar som det veldig få plasser til. Det 8 plasser for herrer og 8 for kvinner. Og veien dit, den begynner på Beitostølen, nettopp fordi man må kvalifisere seg til dette OL-et da. Og for noen så det da sånn at man bør ta godt vare på de sjansene man får, for det ikke så mange av dem. Og professor Haukeland har dratt fram flipoveren igjen og laget en liten liste til oss, så vi kan se hvem som kan ha lave skuldre og hvem som ikke burde ha det per nå. Ja, altså her jo en liste over aktuelle navn basert på gårsdagens 15 kilometer klassisk og dagens 15 kilometer fristil. Alle som står over denne streken på landslag. Skiforbundet har vært veldig tydelig på at landslagsløpere prioriteres I verdenscupen før jul, og spesielt da I Roka. Men så det tatt ut allerede 5 løpere til Roka, og det betyr at det står I prinsippet om en plass. Blant de som har gått fort her, Emil Iversen Klæbo jo vært hjemme og var syk, Hans-Christer Holund som leverte en fantastisk prestasjon I går, Simen Hegstad Kryger med en 6. Plass her. Det jo innenfor og greit, men Paul Golberg et stort spørsmål ved. Han ble nummer 50 I går, 2 minutter og 52 sekunder bak Hans-Christer Holund. Det alt for langt bak, og hvor han står, det man veldig usikker på. Det kan være med å avhøre hvilke plasser som skal til Roka. Erik Valnes har vist seg med 4. Plassen I går å være en god distansløper. Kan også være en av distansløperne inn I denne troppen. Av resterende landslagsløpere, Harald Østberg Amundsen, som ble nummer 7 I går, Sjur Røthe som brøyt I går, og Martin Løvstrøm Nyenge, som ble nummer 10 I går, de må vise seg fram for å være med opp I denne troppen på 6. Og så det da de som utenfor landslag. Hvem det? Jo, først og fremst Håvard Moseby ble nummer 3 I går. Går han godt I dag, så banker han på plass den siste døra til den siste plassen. Vebjørn Turtveit ble nummer 5. Didrik Tønseth skuffa ble nummer 9. Klarer han å heve seg på et fristil igjen, så vil han kanskje være med å kjempe om en viktig plass. Men vi skal følge nøye med på Håvard Moseby, som presterte meget godt på gårsdagens renn. Ja, og hvorfor dette så viktig da? Det rett og slett fordi det ikke så mange sjanser å vise seg fram. Det en stund til OL, men laget som skal tas ut, det tas ut en del før det, før jul. Ja, det først og fremst verdenscup nå da I Roka, og så det verdenscup I Lillehammer som blir sendt på NRK. Der det 10 plasser pluss 2 U23 plasser, og dit kan man også komme via Norgescup som neste her, så det noen veier for å komme seg dit. Og det blir et viktig renn. Verdenscup på Lillehammer blir viktig, og så det også et verdenscuprenn etter hvert da I Davos, som kommer til å bli viktig, og også det første verdenscuprennet I Tour de Ski, altså det som går I Lenzerheide I mellomhøyde, vil nok være med I betydningen, men før jul så har man nok et OL-lag relativt klart, og skal du dit, så må du gå fort, også her på Beitostølen, og ikke minst neste uke I Roka. Det en stund til disse gutta skal ut, men noen klar allerede. Da står jeg her sammen med en østerriksk syklist som har startet nummer 1. Morin, you're normally a bicyclist. Why are you in Norway? Well, basically my brother lives here. I have myself been a cross-country skier until 6 years ago when I switched to cycling. So now with COVID and races, cyclocross races are getting cancelled again in Austria, I came to Norway to go with a little bit of cross-country skiing. And my brother came up with a good idea to start in Beite, so yeah, why not? How is your shape in cross-country skiing? Pretty decent, to be honest. I mean, the legs are not that bad, but like after 10 came up, but it just vanishes. So I'm hoping for the best and hoping for a lot of fun. And you are a better bicyclist? Way better. Sendingen fra sesongstart langrenn sponses av Equinor og talentprogrammet Morgendagens Helter, rørleggekjeden VVS-eksperten, Daikin varmepumper, og RIS bilglass, skifte og reparasjon av bilglass.
Ja, det var Vermeulen det, som ble med 9 I det østerrikske mesterskapet I sykling I år, og han har deltatt I 30 ritt rundt I verden, og nå skal han gå langrenn på Beitostølen. Litt sånn sammensatt idrettstilværelse det også. Hans bror jo tidligere kombinert løper og bor på Lillehammer. Han har vært der det siste året. Her står han, morgen før Møylen. Ja, det krevende I Østerrike nå. Det stenges jo ned I det landet, og det skal egentlig være en kontinentalkøpp der I midten av desember, samtidig som verdenskøppen I Davos. Den I fare, sånn det ligger han nå. Det en del gode skøytere på ski som har vært brukbare på sykkelsett også. Lars Berger, en av dem. Husker han syklet NM? Ja, det må jo tilbake tidlig 2000-tall. Ja, brukte jo å sykle en del, god del I trening, og det jo litt sånn som kommer og går, men har ofte sagt at sykkel god trening for skøyting på ski særlig, og skiskyttere I hvert fall den perioden brukte sykkel mye, så var det en periode med mye løping, og nå sykkel litt mer inn igjen faktisk. Ole Marius Svensby fra Tistedalen. Slipper å gå først ut I dag. Ble nummer 123 her I går. Da var det 170 startende. I dag det 159 navn på start. Så det selvfølgelig noen av dem som ikke kommer til å gå. Et forfall fikk vi like før her. Sindre Bjørnstad Skar, sprintlandslagets mann. Han har litt problem med magen. Og så mangler selvfølgelig Johannes Høsflot Klæbo på Beitostølen denne helgen. Det var jo klart for lenge siden at han skulle stå over. Men det mange gode, unge, lovende løpere. Vi har litt ulike nasjoner også til start. Britene stiller med landslaget sitt her. Boruchek, polske utøveren, som går for Kjelsås med. Så har vi Nico Bennert fra Finland som har tatt turen hit. Sivert Vik, et interessant navn, ganske så tidlig. Klinje, den gode sprinteren til britene. Tyskland representert også I dag. Edvard Sandvik skal vi se litt opp for med nummer 87. Gikk veldig godt renn I går, ut fra hvilken startposisjon han har. Hegeland da, topp 10 I går på 15 klassisk. Ja, han virkelig en vi skal følge I dag, og det var nesten en... Sjokk at han skulle klare å komme helt opp på 8. Plass I går. I dag det en annen stilart, men han jo betydelig best, heller bedre I klassisk vanligvis. Vi drar seg til Lars-Agnar Hjelmeset som tok sølv I junior-VM I fjor på 119. Chris Jespersen stiller I skøyting. Kasper Stadås gikk fort I går. Martin Kirkberg Mørk, juniorverdensmesteren, hadde ikke den beste dagen I går. Nei, de hadde litt glatte ski, han hadde et fall underveis også, så jeg tror han kommer til å være langt høyere opp I dag. Og Moseby 137, var det et blaff I går, eller han blitt stabilt god på dette nivå? Ja, hva med Jon Rolf Skame Hope som hadde en svart dag I går? Kan han slå tilbake? Magne Haga blir spennende, og så Finnhagen Krog. Ja, det kanskje noe av det mest det mest spent på til denne 15 kilometer. Hvor står Finn Hågen Krog? Han gikk et par renn I Finland forrige, eller I Finland forrige, da hadde han slitt med sykdom I forkant. Nå skal han være mer trimma. Holund og Kryger avslutter. Ja, det jo mange som kommer med få mil på ski hit til Beitostølen. Men Eirik Hella, du har mange mil allerede. Hvor mange? Nei, jeg har kanskje fått 400 kilometer, kanskje. Det har jo vært veldig fint skiføre I Storlidalen, blant annet på Oppdal. Så. Ja, var det der du gikk på ski I november, nei, oktober allerede? Ja, I Storlidalen så det jo tidlig snø, og da man heldig når man bor I Trøndelag og har så kort vei. Det ikke alle her som har 400 kilometer på ski allerede, altså? Nei, det ikke det, men jeg skulle gjerne at det noe mer også, men sånn det I Norge. Vi tar den snøen vi får, vet du. Lykke til. Tusen takk. Ja, på ski allerede 24. Oktober. Det ganske tidlig å gå på natursnø her. Ser du en sak som ligger på NRK.no om Håvard Moseby som fikk et brudd I sommer og trent seg alternativt opp til Beitostølen og endte på tredjeplass I går. Meget overraskende og sterk prestasjon. Han som var Norges beste junior en periode. Her Mikkel Valdland Gautvik fra Molde og Omegn har kvinnelig trener han. Lydia Veidal Winterhjelm har vært hans personlige trener de siste årene. Nummer 82 var han under lørdagens
konkurranse. Ja, altså vi forventer han høyt oppe blant de tidlige startene av de som starter topp 30 her, så var nok han den som gikk best I går. Og så har Fossum med lite flere sterke navn også på start her I dag. Her start nummer 10 da. Representerer Fossum lite, men Rua som klubb. Han også kalt Elonola da. Fikk være med på å hospitere med regionlaget Vest på samling I Hemsedal I høst, og dette var til meget stor inspirasjon for han. Ikke sin aller beste dag I går. Det kan være tøft å komme til start her og ikke ha en toppdag når det 170 på startstrekk. Førmøylen. Jeg litt spent på teknikken her nå. Ja, han var klar på at han betydelig bedre på sykkel enn han på ski. Men det ikke dårlig det han presterer opp her. Han vel 24 år nå, og han gikk på ski fram til 18-19 års alderen, og har en rekke renn bak seg, så han har nok gått en del I den perioden du lærer en del teknisk. Da. Og så var dette med overkroppsarbeid, det var litt nervøs for Fredrik. Ja, nå han jo inne I første passeringspunktet på 2,6 kilometer. Vi har vært inne på det, den lengste, mest bratte bakken I denne løypa. Vi har vært inne også på at det raskt føredag, og det har holdt seg veldig bra. Det en 4-5 minus, og det blåser litt jevnt hele veien, og sola får ikke noe særlig tak her, så det fortsatt et raskt og fint føre å gå på ski. Ja, får se. Han har I hvert fall satt tiden der for de andre... Prøve å slå den etter hvert. Nummer 13 ut fra start, Skillebakken. 126 I går. Tre runder skal du gjennom I denne. Jeg skal jo si at det jo ikke en 5 kilometer sløyfe. Den 4750 meter lang, så vi kan jo risikere å få en sluttid I dag. Skal vi nesten tro på rundt 30 minutter. Hans-Christer Holund vant I fjor på 32-36. Og sånn som forholdene nå, så kan vi få nesten sånne rekordnoteringer nærmest på en 10 kilometer, nei, på en 15 kilometer. Men da skal vi være klare over at løypa altså litt kortere enn 15. Da ser vi Hella da, som hadde vært så tidlig på snø I år. Mange som på ski på ulike breer da, eller Sognefjellet på sommeren, og skitunneller utover... Sommer og høst også. Ja, noen går jo på ski nesten hver eneste måned gjennom en sesong, mens andre har kanskje 5 måneder uten tilgang på snø også. Hvis det hadde vært snø året rundt og fine forhold, Fredrik, hvordan ville en langrennsløpe trent da? Ja, det spørsmålet har jeg fått før, og det jo det ikke så lett å svare på, for man kan jo si at også idretter som har kun som løping og svømming og... Sykkel, altså man har en sesong preget, et år som preget av et eller annet, en sesong som har sin konkurransedel, og da det jo sånn at en del av året så kan det være hensiktsmessig å trene noe annet. Og sånn sett så tenker jeg langrennssporten egentlig en veldig fin idrett, nettopp fordi at du kan ha veldig varierte bevegelsesformer. Men hadde det vært mulig å gå på ski hele året, så hadde nok helt sikkert det vært gjort I mye større grad. Og man kan jo spekulere I om man hadde vært bedre teknisk enn det man I dag, men det har vi ikke svaret på. Så det en litt fordel at du kan bruke rulleski. Det blir ikke helt det samme som det å gå på ski, men likevel ganske nær etterligning. Da kan I hvert fall erstatte mye av... den langrennsspesifikke treningen vi snakker om. Mollestad fra Oddersjå. Du som kan litt historie, Torgeir, når ble rulleski vanlig å bruke? Det var jo mange artige varianter langt tilbake I tid, med ballonghjul og på grusveier. Det var jo artig. Det skulle gjerne ha noen bilder av. Det finnes noen filmsnutter I NRK-arkivet, faktisk. Men det var først og fremst Øst-Tyskland som satte dette I system. De hadde sleit litt med å ha lange nok perioder med snø, så når det kom til inngangen til VM I 1970, hvis dere tater I, så kom Øst-Tyskerne veldig sterkt med Gerhard Grimm og Gerrit Dietmar Klaus og kompani, og de hadde jo betydelig bruk av rulleski, og det følte jeg at Norge da, med Oddvar Brå og kompani, begynte med rulleskitrening da, ganske umiddelbart etter det. Odmund Jensen, som var landslagstrener da, var jo en tur ned der for å hente inspirasjon. Man fikk ikke ta noen bilder, men han måtte prøve å konstruere en rulleski I Norge da, på minnet av det han hadde sett der. Ja, som du ser, så har ting utviklet seg. Så kommer Gautvik da, som gikk etter god renn I går, halvminuttet på seg. Det fortsatt syklisten fra Østerrike som leder.
Ja, men her går Gaute gikk bra. Han markerte seg tidlig I løpet I går og sette et sånn ordentlig preg han på konkurransen her på Beitostølen. Molde og omegn. Ja, det har vært NM der også. Ja, 2003. Skare. Skulle vært NM der I 2014 også. Da var det for lite snø. Ja, til og med gått junior-NM der. Ja, det ikke så mange steder du ikke har vært så godt på ski. To sekunder foran her, Gautvik. Første skiløper foran syklisten. Mm. Og sprinteren Arild Monsen kommer jo fra Molde. Henning Skilag, en tradisjonsrik trønderklubb det også. Det var jo klubben til Terje Langli. Ja, han har jo litt tid I Kina de siste årene. Litt involvert I det kinesiske langrennsprosjektet, skal vi kalle det. Ja. Bendik Haaland Pedersen da, fra Rustad. Rustad som hadde en veldig god dag med Skjevland I går. Ja, Hegeland selvfølgelig Hegeland, spennende. Ja. Ja. Unnskyld. Her kommer Pedersen da, som ble nummer 74 I går. Det var også bra, så han kan vi forvente høyt oppe her. Ja, det jo en stor bredde I norsk herrelangrenn her, både blant eliteløpere og de rett under det, men også denne bredden vi har på Beitostølen jo Norge litt I særklasse på. Vi har jo fulgt litt konkurransen I Sverige denne helgen her, og vi må jo si at det ikke samme bredden I svensk herrelangrenn nå som det I Norge. Det har ikke alltid vært sånn. En periode var jo Sverige fullt på høyde med Norge og foran, særlig på 80-tallet som et eksempel. Jonas Dyrli Thoresen fra Røa skal ut her. En av veldig mange de som førsteårsjuniorer, og som fikk gå veldig få skirenn I fjor. En annen som har sesongdebutert denne helgen jo Bolsjunov. Ja. Han vel litt spent på. Ja, han var jo et stykke bak. Han var vel en sånn 40-45 sekunder bak på løpet han gikk I går. Fortsatt var det Niskan som var litt raskere enn Kjervotkin fra Russland, akkurat som helgen før. Men da betyr det I hvert fall at Bolsjunov nå frisk nok til å gå igjen. Og gikk omtrent ikke fort som Ostiogo der. Det grunn til å tro at Niskan har litt skumle planer for klassiskere enn hjemme I Ruka til helga. Ja. Ja, om 6 dager det 15 klassisk der, intervallstart, og så en jaktstart I skøyting dagen etter. Da. Det ikke noe minitor I Roka denne vinteren, det skal vi merke oss. Det en ren sprint den fredagen som ikke med I sammendraget. Skibakken som var på samling I området her I sommer. 15 sekunder bak Gautvik, som har tatt kommandoen akkurat som han gjorde I går. Det litt usikkert hvor de står, de her førsteårsjuniorene, med... meget få konkurranser å delta I fjor og veldig få som fikk gå noen renn så de selvfølgelig veldig usikre på hvor de står Ja, klart overgangen fra junior til senior den veldig tøff I utgangspunktet og dette kalde friåret da som covid førte til I fjor, det gjør det ikke noe lettere 26 Herman Brustad godt renn I går, ble nummer 75, da han på øverste halvdel av resultatlista Så han en del av team Vestmarka og førsteårs senior. Det skal sånn det ser ut nå, så må dette kunne bli sportslig like forhold alle rundene igjennom her. Det bortimot optimalt her, Fredrik. Ja, det meget gode forhold, så I dag det ikke noe grunn til å skylle på forholdene, I hvert fall av hvilket startnummer man har. Det bra og raskt føre, og det har holdt seg egentlig på samme måten helt siden vi startet her klokka 9 I dag tidlig, så... Her har man gjort en grundig og god jobb med løypeforholdene. Vi husker hvordan det så ut her dagen før det skulle vært sprint. Da lå det trær over løypetrasséen, og det blåste opp mot 35 sekundmeter I kastene. Tredjeplass på Glittenberg-Holt, tett på teten. Han bor vel på Lillehammer, representerer Nes, men har vel bakgrunn fra Halden. Vi følger Østerriken gjennom det som blir TV-punkten utover I løpet, så han får sette litt standarden her. Jeg synes han bruker overkroppen bra, jeg. Ja, han har litt energi igjen også. Virker ikke som han har gått på noen smell. Jager fint her. Det jo bra utholdenhet på gode syklister. Sørlandsklubben Oddershaw representert også her med Martin Linnebo Mollestad. Ja, Piotr fra Polen han har trent med Kjelsås I 3 år, men han vil helst ta dette intervjuet på engelsk. Piotr, why are you in Norway? I moved here from Poland to train cross-country skiing. I think it's probably the best destination I could choose. And yeah, I'm training with Kjelsås. And that's actually my third season with Kjelsås now.
Did you move to Norway just to become a cross-country skier? Yeah, that's the main goal. How good can you be? I hope very good. Good luck today. Yeah, thanks. Som tar tøffe valg altså, bare flytte til Norge og for å bli en god løper, og så kommer han her gå nasjonale renn og ender langt ned på lista. Det må være tøft å holde moralen oppe. Og det en del Bjørndalen til start i dag. Dette en som ikke I slekt med Ole Einar Bjørndalen. Det kommer en til start i dag som det. Ja, Bård Eskil her, han har sitt første år på Team Kaffebryggeri da, langløpslaget. Kommer fra Kroatia på samling, hvor de var ganske nylig I hvert fall. Det jo ikke den vanligste destinasjonen for langrennsløpere. Nei, det det som legger, skal vi si, høstsamlingen, den siste da, før vinteren, akkurat I litt sydligere strøk, for å ha ganske sikre, gode barmarksforhold. Så tyskerne Ryger da, som konkurrerer for Gulset idrettsforening og Team Grenland, ble nummer 128 I går, Ryger. Ser at det stort sett ett skipar de har med seg inn her da. Da valget tatt. Ja, det mange nye lag på til årets sesong. Et av dem Team Mjøsprodukter. Simen Kristoffer Brattberg Ramstad, nummer 59 I går. Hvordan det å være på et nytt lag? Nei, det gøy det. Det mye motiverte utøvere som giret på å gi gass og prøve å slå de litt mer etablerte lagene, så det kult det. Det noe fart I dere? Ja, vi må prøve å vise det da. Var ikke helt der vi ville være I går, så prøve å I hvert fall ha et par mann topp 30 I dag. Ja, du ble nummer 59. Hvem best av dere? Dere jo bare fem løpere. Nei, vi et ganske jevnt lag, men så det ikke lett å spå hvem som best I dag. Det blir spennende å se. Det litt sånn konkurranse internt mellom disse lagene? Tenker du innad I laget, eller? Nei, mellom lagene. Ja, det jo litt ekstra stas å slå de andre lagene, det jo det. Så vi satser på det. Fall de lagene I innlandsregionen, ikke så langt unna Mjøsa, da, tenker jeg med det navnet. Jonas Dyrli Thoresen, 7,4 sekunder bak. Det begynner å bli ganske tett her. Ser han går med ganske lav frekvens og fullfører takene godt. Ser ut som han går kontrollert til han har kommet langt opp I den lengste og tøffeste bakken. Så kommer Gautvik da, som fortsatt leder på 2,6 kilometer opp og skal prøve å slå Vermeulen. Han var to sekunder foran I stad. Ja, han blir sikkert sekundert I forhold til Østerriken her og har den lille fordelen at han går på tidene. Ja, det kan bli viktig det på tampen, for det uhyre jevnt mellom de to. Det mindre enn to sekunder nå? Ja, 1,8 de går I så å si samme fart. Og det gått bare 6,1 av 15 kilometer. Det viktig å jage her. Vanskelig å få oversikt for han selvfølgelig hvor bra dette når samtlige har vært igjennom. Han må bare gi det han kan hele veien. Begynt å blåse litt her igjen. Det generende der ute nå, Fredrik? Nei, da foreløpig ikke noe problem. Det litt kald vind. Tror ikke det noe som påvirker løperne I det hele tatt. Men en ting vi kan snakke så mye om, det dette med dette med disponering av løp. Og vi har vært inne tidligere på det å klare å åpne ikke for hardt for å få en best mulig avslutningstid og totaltid. Og kanskje for de som ute her nå som ikke har gått så mye renn på grunn av covid-situasjonen, spesielt førsteårsseniorene, at det litt uvant det å ta på seg et startnummer og så rett ut I et tv-sendt konkurranse, og så skal du finne en god åpningsfart. Det ikke noe enkel oppgave på så raskt før også som man har I dag. Så ser vi, som jeg inne på, at de har med seg et skip her inn der hvor Morten flyr rundt og intervjuer. Hvilken prosess det de har vært gjennom før de kommer hit? Nei, den største delen av den prosessen gjort de dagene I forkant, og så litt en test, gjennomføres en test da før start I dag, og så har man gjerne et smøreteam som gjør mye av denne jobben, og så har man aktuelle par for føre, og så det vanskelig da, å teste gode ski når det ikke det så mange områder å teste på, så man bruker erfaring også. Så det Thomas Gifstad fra Rustad idrettslag der, denne grønne drakta, den markerer seg ordentlig denne helgen på Beitostølen.
er litt fra mer fra Oppegård opprinnelig. Var jo 10 i Vasaloppet han for noen år siden. Nå var han I London for 5-6 dager siden, så jeg vet ikke om han har perfekt oppkjøring til dette rennet, men... Han blir I form etter å ha vært I London. Ja, det kan man sikkert. Ramstad gikk et bra løp I går. Han går jo for Vin idrettslag og del av Team US produkter som vi nevnte om. Der har vi jo en Norges Cup I slutten av januar. Den går faktisk på NRK, den. Bendik Ordre da, som trener og manager I dette nye laget hvor vi har 5 løpere. Han markerte seg I går fra tidlig startnummer og kan være blant de som leder en stund her. Kanskje bør målet være lederstolen I det han krysser målstrekene. Ellers vi jo på... Beitostølen, det mange som sier Beito, men det jo som, det egentlig 2 forskjellige steder. Da. Beitostølen stølen eller setra for Beito. Beito ligger et par kilometer litt lenger ned I Elias. Dette var jo den setra som lå nærmest bygda av Beito. Så hadde det en seter litt lenger unna. Så dette heimstølen egentlig da, til Beito. Olve Ure hadde en helt konkurransefri vinter I fjor. Veksler mellom Voss og Lillehammer mye. Holder til... sikker på Lillehammer da, for han har sitt daglige virke. Ove Uria, som sønn til Jarle Ure. Det har fått bekreftet. Ja, det har fått bekreftet. Til å lære på Norges idrettshøyskole der han... Han var veldig interessert I skøyteteknikk. Vi hadde mye diskusjoner på labben der opp gjennom tida. Ja, det tror jeg. Øystein Senstad på vei opp her. Det vi ser Gautvik som leder da. Han var på vei opp for andre gang da han ikke har passeringspunkt. Senstad han bak Gautvik som han ser lenger opp I bakken. Åsen idrettslag for førsteårsseniorn her. Veldig sterkt stafettlag da Åsen tok medalje I NM for snart 2 år siden. Vi får se om Magne Haga kan dra til I dag. Han jo først og fremst en god skøyter og gikk av seg strålende femmil her da. Martin Jonsrud Sundby og Sjur Røte var de eneste som var bedre gjennom 5 tunge mil. Det var mange som sleit opp I den 10 kilometer sløyfa de brukte før. Den ikke blitt brukt på mange år nå. Martin Lindbo Mollestad, nummer 2. Han lurer seg mellom Gautvik og Førmølen. De 3 da på 1,8 sekunder ved 6,1. Og det stigende tendens I... utover I feltet her da, de starter jo etter disse fisspunktene, så dess bedre du dess lenger ut I startfeltet kommer du sånn etter det du I utgangspunktet. Jeg representerer Gjerdrum her, Morten Antonsen. Han ble nummer 4 og 5 da I junior-VM I Sky Race, eller fjellløping I sommer. Det var et mesterskap. Kasper Fosser, verdens beste orienteringsløper, herjet I U23-klassen. Gjerdrum idrettslag og team Romerike ski han en del av. Kasper Fosser hadde vært interessant å få ski og staver på. Ja, bra uttalende på han. Han har noen sånn løpstyrke orientering I hvert fall som vitner om en viss kapasitet. Ja, jeg vet ikke hvordan skiteknikken hans Få ta skiorientering først, kanskje. Magnus Nikolai Sedeniusen fra Lyn. Det har vært sterkt miljø I Lyn I mange år. Ja, vi har jo 2 av dagens største favoritter da, på de 2 siste startnummerene. Hans Christer Holund og Simen Hegstad Kryger. Det ikke noe bombe om de skulle ta dobbelt I dag. De gjorde det I VM. Sedenhusen som gikk ut der, han vant halvbirken han, I klassen sin. Vel den yngste på start her I dag også. Og frisk fart I bånda den der. Det var en del som gikk ned for telling der I går. Kommer ganske fort her, Senstad. Ja, Åsen. Ragnhild Haga har gått fort for den klubben allerede I dag. Det mange bra løpere der I skiktet bak landslaget. Vi har jo hatt Johan Hol som har gjort det veldig bra. Han har vel gått opp over til å satse langløp nå. Det ganske mange som går over til Ski Classics og langløp denne vinteren her, så det blir en sterkere startfelt der enn noen gang. Åsen I tett. 1,9 sekunder foran Gautvik her Senstad. Dag Sander Bjørndalen, han I slekt med Ole Einar Bjørndalen. Du ikke det? Jo, stemmer det. Han onkelen min. Ja, og da faren din Dag? Yes, det stemmer. Og han OL-sølv? Han OL-sølv. Det var mye bra han gjorde også, så Ole Einar var kanskje best, men han gjorde mye bra, han også. Men du, det står Holmenkollen Biathlon på drakta di. Du skal gå skirenn I dag, eller hva satser du på?
Nei, jeg gikk så skjøt så dårlig på sjusjøen forrige helg, så det på tide å, eller da tenkte jeg at det var greit å legge bort børsa litt, og kanskje prøve å gå litt fort på ski, og så heller ta fram børsa på NC neste helg på Gjelo. Hva nevner du for dilla på dette her da, i stedet? Ja, jeg tror at skiskyting litt morsommere enn langrenn, men det gøy å gå langrenn innimellom også, det. Hva forventer du i dag da? Nei, jeg ble nummer 31 på NM på Konnerud for to år siden, så jeg spent på om jeg kan slå det. Det var kult. Det kan bli Gifstad her da, i den grønne drakten, 9,4 sekunder bak. Hvis han har trøbbel med skytingen, så bør jo hjelpen være nær. Ja, det kan du godt si. Ellers skal jeg si at han var jo misfornøyd med skytingen forrige år. Jeg forstår det. Han ble med en 75 på sprinten der. 3 bom på liggende og 2 på stående. Og bomrer på halvparten, da blir det tungt å matche bøgutta og så videre. Men pappa Dag, han traff på det meste, altså. Han var jo skytteren framfor noen, og derfor har han ofte foretrukket til stafetter også Dag, og var med på dette OL-sølvlaget i Nagano. Ramstad, 7,6 sekunder bak. Fin åpning i dag også hvis han får dette kontrollert. Han er ikke blant de som stresser mest i denne bakken. Nei, han tar seg tid til å flyte bra oppe her. Det er jo fast og fine forhold nå. Skulle nesten ikke tro vi skulle få til så gode forhold etter det uværet som var på fredag. Halve ure. Det er cirka halvminuttet da, fra midt i denne svingen og opp, så han ligger ganske bra an her, ure. Voss idrettslag representerer han, og Vossa langrenn. Jeg har hatt mange forskjellige klubber i det området der. Nesten like mange klubber som løper på det verste, men de har jo slått sammen en del etter hvert. Og jeg hadde jo et flott Norges mesterskap der i 2012. Ja, det var fine løyper. Krevende løyper, sammensatte løyper. Det likte jeg godt. Olve Ure er ja, disse 5 sekunder bak. 5,8. Fin åpning det. Ja, Stian Berg, det ble bruduljer i går. Hva blir det i dag? Nei, du, hva slags sprell skulle finne på i dag, da? Det er jo litt lite spenning i skjøtinga, da. Du kan gjøre hva du vil. Jeg kan gjøre hva jeg vil. Det gjorde jeg jo for så vidt i går også, men vi får se om jeg får noen tall bak meg i dag, da, ikke noen bokstaver. Du, hva sa Broksen og juryen til deg etter renn i går? Nei, du, jeg traff faktisk ikke på Broks eller de andre juryen, så jeg fikk ikke høre noe. Jeg så bare at de ikke ville kommentere saken. Men var det en protest? Ja, noen kan kalle det en protest, men jeg står på det jeg gjorde, og står også for den meningen rundt det at jeg mener at stakfri soner er til hindring for utvikling i klassisk langrenn. Så delte meninger, mye engasjement. Det tenker jeg er veldig bra. Så får vi se om det blir en videre debatt rundt den saken her. Jeg foreslår at du staker i deg, og jeg ikke skøyter. Ja, det er ikke sikkert at det går så mye saktere. Jeg er jo langløper, så det kan fort være at jeg hadde staket fortere her i dag også, enn hva jeg gjør når jeg skal prøve å skøyte etterpå. Da kan jeg poengtere at i dag er det fri teknikk, og det legger i ordet. Det er fri teknikk, så du går akkurat den stilarten du vil, så du kan gå klassisk i dag hvis du vil, men alle velger det som går fortest da. Det er som i frisvømming. Altså Berg han staket av hele veien i går, også oppover bakken her, hvor man har tvunget til å gå med diagonal bevegelser og blir da disket, og han gjorde det helt bevisst. Så kommer Sedenhusen. Kliver bra på oppover her, er bare 1,1 sekund bak lynløperen. Ja, en liten forsmak på hva lyn har å by på utover dagen når Holund og Kryger skal komme. Jeg er født 29. desember 2001. Hoksund ja. På start her, og det er ikke Thor Håkon Holte og ikke Geir Holte. Heller ikke Sondre Turvold Fossli som dessverre måtte gi seg, men Adrian Hellerud, han er bare 21 år, fyller 22 år i februar, Hellerud, så han har litt noen år på seg. Gikk også i går han, og er her 4,5 sekund bak. Og så kommer Hamish William Drysdale Wolf. Det er litt av et navn. Han var altså i Norge og Finland i 5 måneder fjor vinter, er utdannet ingeniør, og på sommeren så driver han med løping oppe i de skotske fjellene. Da er det løp hele tiden. Ja. Han er litt sånn løpertype, som vi ser her.
Det er ikke helt sånn kraftige skiv. Det er ikke helt på nivå med Musgrave og Andrew Young enda, men 14. plass her da. Storbritannia også Klugné som oppe i tetsjiktet. Det blir spennende å følge Storbritannias lag utover denne vinteren her. De kan fort blande seg inn i plasser på pallen. Det har Andrew Musgrave og Andrew Young vist før. Så kommer Vegard Myklemyr fra Bromma. Har hytte på Haglebu, så han trener mye i det området også. Bromma, det jo klubben til Paul Gunnar og Eilif Mikkesplass en gang i tida, sammen med Gunnar Båsen, så var jo de sterke i stafett. 5,4 sekunder bak her. Tilbake til start. Så skiskytterskiven også, det passer jo det når det er en dag Sander Bjørndalen til start her, bor jo, eller er fra Simostranda da i Modum kommune. Kan han ta seg en topp 30? Det var ikke så langt unna da, under NM på Konnerud. Det nærmer seg 2 år siden han gikk 15 fri der da Finn Hågen Krog vant. Ja, vi nevnte jo han under den sendingen, jeg husker. Han sa vel da at han en litt sånn mellomting mellom Ole Einar og Dag Bjørndalen. Ja, det bra da. Da treffer alle blinkene på fort som fy. Jeg tenkte på i løypa. Ok. Det bra. Max Petter Sekel også interessant. En kanader som flyttet til Norge. Det begynner vel 3-4 år siden. Han ble værende. Han rett og slett likte seg så godt. Nå studerer han psykologi på Universitetet i Oslo. Her han 2,9 sekunder bak. Han skrev en litt artig blogg når han kom til Kanada om alle de kulturelle forskjellene, både når det gjelder trening og det daglige livet mellom Kanada og Norge. Ja, det en ganske stor kulturforskjell det. Norge har liksom dette her mer fra barnsben av, hvordan du skal bygge det opp som langrennsløpere. Det ikke samme kompetansen i Kanada, men de veldig sånn forskningsbasert da, i treninga si. Det har det vært i alle år som jeg har snakket med dem i hvert fall. Oddne Holter Gigernes, han var i Madonna i sommer. Der var det vel VM på rulleski. Her en del av Team Næringsbanken og satser da Ski Classics. Noen utlendinger til start, men ingen av de virkelig gode, bortsett fra Storbritannias landslagsløpere. Veldig mange av de andre nasjonene har prioritert andre land enn Norge i oppkjøringen denne sesongen. Mange av russere er jo gått i Finland, og mange er i Sverige, så Norge er vraket denne gangen. Bare sjekk her på vei opp. Vi nevnte i går at det kanskje var så mange gode polske herrer, men vi har jo en polsk herre som vant verdenscuprenn i Norge. For ikke så mange år siden. Ja, skøytesprint i Trondheim det. Ja, kreselokk. Da var det uhyre vanskelige forhold. Men han grep forholdene og vant. Her kommer naboen Fredrik Haukeland. Husøy utenfor Tønsberg. Han gikk bra i går. Fikk du snakket med han? Nei, jeg fikk ikke det, men jeg synes han gikk bra. Som vi er inne på, har vært best i sprint og passer godt i disse forholdene. Han ble nummer 54. Og det tyder på at han er i bra slag. Ja, i det selskapet her så står det stor respekt av det. Men sånn sprintertype på det litt raske før i dag, det er jo ikke helt gærent, Fredrik. Nei, det passer godt. Det er stor fart. Du må ha god skikontroll i utforkjøringene, og du må ha høy fart hele veien. Så det passer godt, og så ser vi også litt det at de beste sprinterne våre, de er jo også veldig gode på distanse. Vi så senest Erik Valnes, som gikk inn til en solid plassering på klassisk her i går. Så det er ikke sånn at du må være sprinter eller distanseløper. Det henger veldig mye sammen, de samme kvalitetene. Se på deg, Ingebrigtsen, som gikk enda bedre enn Jonsrud i går. Han åpner også bedre i dag, tar teten med 4,6. Nå flyttet ledertjenesten seg mye på 1 minutt her. Ja, brukte mye krefter også inn i den bakken, så forhåpentligvis har han mye å kjøre med i dag. James, first of all, I want to you have to tell me how do you pronounce your last name? Oh, you ask me every year, but my dad's called Clunier, but since my mom's English, I kind of say Clugnet sometimes. So Clunier, Clugnet doesn't really matter to me. How is it to be back in Norway? It's nice to be back in Norway. Yeah, it was a bit windy the last few days, but yeah, it's always great for training here, and yeah, pretty good. You're normally a sprinter. What can you do on a 15 free? Nothing. Nah, not much. Probably we'll see. Try to race as fast as I can and get a good session out of it. But I won't be contending for the podium. I can tell you that. Her kommer Stenersen. Han fra Oppegård, men konkurrerer for Lillehammer.
6,1 sekunder bak. Han var blant de beste I Birken I fjor når man holdt på å si måtte ta tida selv. Det var et sånt system når du gikk over der, at du gikk over når du ville, og da gikk han på 2,43 solo over fjellet. Fortsatt det Ingebrigtsen da, som leder på åpningspunktet I det vi skal ha første mann I mål, Fermoylen. Ja, han en veldig, veldig god syklist og god langrennsløper også. 34,17,4 på 15 kilometer rundt her da. Mm. Han har jo fortsatt 9. plassen også på åpningspunktet 2,6 kilometer. Det bare 30 sekunder opp til Ingebrigtsen, raskeste mann dit. Det noen norske syklister som har brukt langrenn som en god del av treningen nå. Thor Husodd, en av dem. Ja, særlig den perioden som Fredrik var litt inne på da, langt unna konkurransperioden så det fint å trene allsidig allsidig når det gjelder bevegelsesformer Edvald Boasson Hagen trente en god del og gjør det kanskje fortsatt og så det en liten nøkkel med det hvis du vant til å trene ulike bevegelsesformer så kan du tåle en skade bedre fordi at da kan du finne gode alternativer og få tidlig effekt og måtte hoppe over på en annen bevegelsesmåte enn å måtte trene deg opp før du får treningseffekt I en annen, ja, annen bevegelsesform. Da Bjørndalen junior her da. På vei opp I nærheten av ledertiden skal han ta fra Jonsrud andreplassen. Jeg tror det deilig å kaste børsta for en stund. Det gjorde jo onkel Ola Einar Bjørndalen iblant med suksess. Det føles ofte veldig lett å gå et løp I langrenn etter å ha gått mange renn med børsa på ryggen. Det føltes som du ble kvitt en tung bør. Nærmest fly fram. I gamle dager så hadde jo kanskje hatt flere av toppskiskytterne her å gå, men de ikke like ivrige nå. Nei, de mer fokusert på helheten skiskytting. De blitt bedre til å skyte, og så de gode til å gå fort I langrennsdelen I skiskytting, men I langrennssammenheng så de et stykke bak hvis de skulle gå langrennsløp akkurat nå. Gautvik har ledet fra start nummer 9. Her kommer nummer 46 og overtar teten Sedeniusen, dagens yngste mann. Hører knirke litt her. Det skal være sånn. Ja, noen få minusgrader. Gjerdrum der med Johan Heni Olsen Bjørtomt. Ja, Gjerdrum som... Ja, det har vært tøft for samfunnet der også, etter det som skjedde med raset. Kasper Andersson Herland fra Hemsedal. Da har jeg fått god treningsforhold. Sommer og vinter. Det mange av de her som har lite med snøtrening hittil denne vinteren her. Så sånn sett så kommer ofte sesongåpningen litt brått på. Jeg minner om at det 159 til start. Og de antatt beste de kommer fra... Ja, skal vi si 125 og utover. Men det så mange som legger ned, skal vi si, fra 700 til 1400 treningstimer, avhengig av treningsfilosofi I det landet her, som satser langrenn. Storbritannia har flere sterke, og dette da Klugnet eller Klugnet, vi kan vel si begge deler. Ja, vi startet med Klugnet, og så gikk vi over til Klugnet. Ja. Så har vi både vært enige med mor og far da, ja. I løpet av karrieren hans. Men han selv ikke så nøye på det. Nei. Han godtar begge deler da. Viktigst for oss og for han at han får det til å stemme, både I dag og ikke minst utover I sesongen. Han en fremragende sprinter for eksempel. Ja, han har skjøytesprint som sin spesialitet, har vokst opp I litt høyde, så da må jo en skjøytesprint I OL I høyden være optimalt. Den sjansen får han ikke igjen I karrieren. Det en fordel også for en Andrew Young som har behersket høyde godt før, så de kan virkelig komme til sin rett I OL. Og bare for å ha sagt det, det helt andre forhold de skal møte I OL I Beijing. I den høyden der så vil den kapasiteten være enda viktigere enn her I dag. Gautvik gjorde som vi trodde. Gikk et godt renn og tar teten fra tidlig startnummer og skal beholde den teten ganske lenge når Max Ekel gjennom her. Han har blitt en bedre langrennsløper etter han ankom Norge. I hvert fall helt klart 11,4 foran her. Ja, kjører veldig sånn tøft dobbeldans hele veien over toppen der. Tilhører altså dette miljøet med Team Nordkonsult rundt Asker skiklubb. Sivert Vik da, som først og fremst hadde denne sprinten på fredag som sin største sjanse denne helgen her. Ja, men han fortsatt vel litt aktuell til sprinten neste helg. Han nok kanskje spent på for eksempel hva Paul Golberg føler I dag. Om Paul Golberg vil dra til Finland eller ikke etter dagens renn. Han jo inne I den kabalen. Han jo tatt ut til åpningen I Roka. Man sa jo litt på intervjuet I går også, Paul Golberg, at man må
Må jo føle seg bedre enn det hvis man skal ha noe internasjonalt å gjøre, så vi ser hva de finner ut av det I løpet av et par tre dager. Sivert Vik I hvert fall aktuell for en sprint her. Gårdsdagens store overraskelse, Tor Olav Nesheim Hegeland, 8. plass I går. Du bedre med kortere ski? Nei, jeg jo egentlig best I klassisk. Jeg har ikke samme selvtilliten I skøyting som jeg har I klassisk, men det har blitt bedre, så jeg spent på å se hvor mye bedre det har blitt. Da. Ja, formen må jo ha blitt mye bedre. Nei, egentlig ikke. Altså, det mest tekniske og muskulære ting jeg har endret på. Formen egentlig like god. Hvis du ser på bilder fra I fjor, så ser det mye verre ut. Nå har jeg selvfølgelig tatt litt steg kapasitetsmessig, men det mest muskulært og teknisk jeg har hevet meg. Da. Ja, hva tenker du om det som skal skje I dag da? Jeg tenker det blir spennende. Først og fremst det jo å finne ut hvordan det står her da. Men nei, det blir gøy å gå skirenn. Det koser meg. Så det egentlig bare det. Jeg har ikke tenkt så mye. Du må være den lengste I feltet her. Har jeg lov til å spørre, hvor høy du? 204 centimeter høy. Så det er litt da. Men det jo... Det går noe greit. Ja. Hvor lange stavene dine da? De er 180 centimeter, men vi har hevet håndtaket. Nå har jeg litt dårlig startet, men vi har hevet håndtaket 2 centimeter, for det håndtaket du leker, det så stivt. Så det går an da, fordi vi var litt lave I fjor, så vi var tiltakt da. Men vi har spesialbestilt 1,85 da, men det må lages da. Så de litt for korte. Mannen har I hvert fall et ordentlig vingespenn, gårdsdagens overraskelse. Så Edvin Ingebretsen da, som tar teten her. Foran Jonsrud, de går med et halvt minutts mellomrom, og nå Ingebrigtsen 22 sekunder bak Jonsrud I sporet. Eller løypa, som noen ville sagt. Han fortsetter å holde bra tempo, men så kommer jo Jore her da. Ja, han litt artig. Skiskytter også han, og for to år siden så gikk han NM-stafett I skiskyttingen. Da gikk han for Oslo Akershus 2. Ja, han ser han, de går med pannebåndet til Nordkonsult I dag, og gjesteløpere da. Det som litt artig at på det laget som overrasket og tok bronse I NM, der gikk det en som hatt brukbar utvikling siden den tiden, nemlig Sturla Holm Lægreid, nå verdensmester. Ja, han var jo den store VM-kongen I Pukkeljoka sist vinter, Sturla Holm Lægreid. Så han har jo hatt en rakettutvikling I karrieren sin etter det nevnte løpet. Vi ser om Fjellheim gjorde for samme utvikling. Ja, bare vente et par år. Så han har broren sin her ute I dag også. Så går klokka på Kasper Andersson Herland, som går nederst her da, med nummer 74. Fra Hemsedal. Første år senior også, han var I likhet med mange, mange andre I startfeltet I dag. Han var på Folkefonda I sommer, har vært på skitunnelen I Åberhof. Han har gått I Trysil av innledningen til her, og her tar han teten. Ja, det går fint på å si. Han har god snøkontakt, som vi sier her. Og så det Moldestad som... Må innse at ledertiden den blir litt for tøff å ta. Men slår I hvert fall syklisten for Møllen. Gautvik beholder teten med 3,8 sekunder med Mollestad. Gått ganske bra på slutten. Ja, apropos sykkel og langrenn Per Strand Hagenes. Altså, juniorverdensmester på sykkel. Vant et Norges Cup-renn I langrenn på Lygna I 2020. Her har vi en som har flere talenter. Augdal, som ble juniorverdensmester I langrenn, var jo også høyt oppe I terrengsykling. Og så det Bjørnar Stenstrud, Tyribakken, Bromma idrettslag. Jo tømrer, vi husker den fra Norges mesterskap forrige vinter også. Kanskje en sprinter litt I utgangspunktet. Han aller best på det. Eller var da? Som denne mannen, James Klinge, som han heter I verdenskøpet. Nå har vi fått opp mellomnavnet Mathieu også. Ja. Han pent plassert her, var litt beskjeden på egen veiene før start, men han 9,7 sekunder bak her. Ja, og grunnen til at Storbritannia har landslaget her at de har to norske trenere, da, Hans Christian Stadheim og Justen Vinnerud, så de utnytter jo muligheten til å gå tøffe konkurranser her på Beitostølen. Kjelsås har ganske mange løpere til start. Edvard Sandvik, en av de som litt spent på, av de yngre etter... innsatsen I går. Henrik Husdal gjennom svingen her. Kommer bakerst med gul lue. Bekkelager skiklubb og Team Obos han en del av. 40-98. Fått noen år I seniorklassen. Klarer vel ikke tiden til Herland og Ingebrigtsen, men ikke så langt bak heller. Det jo helt strøkende forhold å gå under da. Det første snøskøyterennet I verden faktisk. Det var her på Beitostølen I 1985, så det på historisk grunn når det gjelder snøskøyting disse her nå.
6,9 sekunder bak. Det skal sies at en del gikk på blankeski og skøyta før det, men da var det ikke offisielt delt i to stilarter da, klassisk og skøyting. Det ble jo først til sesongen 85-86. Det var en litt omfattende prosess det der også. Ja, det er samme diskusjoner som med staking nå. Ble satt opp zoner, og så skjøyta man igjennom, og så endte det med en deling og med to stilarter som etter min mening har fungert bra. Selv om jeg på den tiden helst ville ha bare skøyting fra 85 og utover. Åkevik, veldig god åpning. 4,7 sekunder bak. Han går jo for fett skiklubb og Team Romerike. Registrerte han i Mistberg opp. Den høyeste toppen i Eidsvoll. Og hang på disse gode karrene fra Åsen opp der. Ja, det topper rundt Eidsvoll også? Ja, det vel... Vi får i hvert fall 400 høydemeter på rappen der, så jeg rekker å bli anpusten. Ja, det imponerer ikke folk som kommer fra fjellbygder, vet du. Nei, det klart. Ta vann, Havre. Det er jo noen brukbare skiløpere fra Øvre Romerike. Ja, det er vel bare å nevne en Bjørn Dæhlie og en Thomas Alsgaard og en kompani der, så det... Det er en veldig sterk skiområde, det, historisk sett. Eidsvoll og Eidsvollverk, da gikk jo Alsgaard. Tormod Knudsen et annet navn, som ja. Kan dra fram. Karsten André Vestad. Som har studert grunnfag idrett i Meråker. Det er det mange som har gjort. Han fikk jo sin seniordebut på toppidrettsveka i sommer. Mm, han gikk egentlig sitt beste klassiske løp i karrieren i går, altså. Og vi vet at han er klart bedre i skøyting. Ikke vær overrasket om han er topp 25 her, kanskje. Han viser det allerede fra start. Har en soleklar ledelse her, og setter Herland og Ingebrigtsen også på plass. Dette er veldig, veldig bra av Karen fra Molde og meg. Og det er ikke overraskende at Vestad, med det formen han viste i går, at han tar litt steg opp nå når det er fri teknikk. Harald Astrup Arnesen, lover du å komme sterkere tilbake i dag? Ja, i dag skal Team Oslofjord slå tilbake. Jeg hadde en litt neddag i går, og så stiller vi... Mannsterk i dag. Hva skjedde i går da? Nei, vi fikk ikke helt feste på skiene. Og da ble det litt tungt i bakkene. Så i dag satte vi på at vi har glatte ski igjen. I dag er det viktig. I dag blir det viktig. den er grei. Ja. Ja, sagt med glimt i øyet. Han har sikkert godt forhold til de smørbua uansett. Ja, men det var en del som sleit med festesmørninga i går. Det mange vi snakket om det, som hadde følt at de hadde litt for glatte ski. Det er jo litt ekkelt i starten av sesongen da. Føler litt på teknikken, og hvis det er glatt i tillegg. Og Hegland da, 2-0-4 lang er han. Gjorde et imponerende løp med åttendeplass i går. Ja, det var rett og slett rått. Slo for eksempel Didrik Tønseth. Det hadde han nok ikke trodd på forhånd. For å se hva han klarer i fri. Ja, det og tredjeplassen til Håvard Moseby var vel kanskje de to største positive overraskelsene i går. Det er litt sånn baskethøyde, det 2-0-4. Jeg husker vi hadde en trestegehopper som var blant de beste i Norge også. På 2-0-4. Vi ser sprinter Tyri Bakken her da, som har gjort det veldig bra i hovedlandsrenn. Jeg tror han vant hovedlandsrennet som 16-åring i sprint. Han er i nærheten av teten her, faktisk. Og Vestad er mannen han ikke helt klarer å ta, men det holder til andre. Ja da, 1,7 sekunder bak bare og... Går hardt inn i bakken her, så prøver han å roe ned og finne en fin flyt opp her. Altså er det en type som liker fast underlag, og det har han i hvert fall fått her på Beitostølen i dag. Og dette er en mann som tar på seg en ny drakt nå. Det er ikke draktet fra 1982 lenger til pappa Paul Gunnar. Nei, er det noen sponsorer og andre som har kommet med noe krav? Fra Bromma til Bromma, altså fra Tyrebakken til Mikkels plass. Og så kommer Edvard Sandvik da, som gikk dette veldig gode løpet i går. Han ble nummer 19. Ja. Nei, men det er ikke overraskende at han er oppe i det skiktet der. Han har jo virkelig imponert innimellom som juniorløper. Han hadde et veldig godt år i hvert fall, ja. Tidlig. Så ble han draket av juniorlandslaget, men slo det tilbake. Ja, så det har gått litt i rykkene opp, men sånn er det gjerne. Hvis man utfordrer grensene litt. Det går litt opp og ned i livet, vet du. Ja, det skal være sikkert. Øystein Senstad. Kommer hoppende oppover den siste bakken. Virker som han har en del krefter igjen og gir alt han kan her nå. Ja, ikke noe å si på innsatsen opp der.
Nå han over toppen nå. Førsteårs senior fra Åsen. Mange juniorer og unge seniorer i klubben. Ja, vi snakket litt om på forhånd om vi kan få en vinnertid ned mot 30 blank her. Det skal vel holde hardt da. Men Holund, Hans-Christer Holund vant altså i fjor på 32-36. Åsen hatt fast romhjulsrenn i alle år. Her Senstad inn til ledelse. Og så det Herland igjen som har god kontroll her. Ja da, foran Ingebrigtsen og Jonsrud nå. 10 sekunder det blitt. Det ikke bare hyggelig å gå skirende. Ja, jeg kjenner det litt når du passerer målstreken, men kommer seg fort. Ja da, 2 minutter så... Det litt befriende når du har kommet der og kan legge deg ned. Det restitusjon som gjelder. Det verre når det 5 minutter igjen. Ja. Det ofte sånn at det de dagene man føler seg i best form, som man kjenner minst smerte. Mm. Det veldig mye interessant rundt det. Man kan føle seg veldig slakk før start. Slapp og trøtt og giddasløs, og det for noen det beste tegnet også. Da man liksom avslappet, og så bare skruer man på når rennet begynner. Det altså Vestad som leder på 2,6. Det Herland som leder på 6,1. Og i mål så leder Senstad. Jeg håper de her blir arbeidsløse i dag. Vi har kommet helt til start nummer 102. Mattis Sjøli, Halmsås, Omeng, skilag, team Mjøsprodukt. Der også han en del av. Ja, det nye laget. Måler seg mot teamkamerater og andre her nå. Han legger i hvert fall i vei. Rimelig friskt her på de første 50 meterne. Så det jo alltid sånn da, når det går en sløyfe 3 ganger her, så vil man få kontakt med andre underveis, med folk som ute på forskjellige runder, og det der iblant en del å hente da, hvis man kommer inn i et riktig tog, eller får en riktig lokomotiv og henger seg på en periode. Regionlaget til forbundet i Midt-Norge. De har Kristoffer Berset med på laget. Klubben, det Strindheim. Ja, Midt-Norge. Delen trener seg av Kristian Skrødal, også i denne sesongen. I Breviang Vang Johansen her. Ganske tidlig inn i bakken her. Har kontakt med teten. Det mange kjelsåsløpere som oppe her nå. Ja, det må til det, hvis de skal få en ny Brandstal. Ja, de har jo vært veldig sterke på damesiden oppe innom tida da. Trude Dubendal og Marit Woll og Nina Scheim og mange flere. Hvor mange NM-gull var det på radiostafett der? Ja, det så mange at så langt kan ikke jeg telle. Nei. Det var litt styr rundt det ene. Det var noen reklame og noen greier. Jeg husker ikke hva offisiell avgjørelse ble til slutt. NM i Holmenkollen 95 kanskje. Ja. Her kommer Hegland. Der nede i svingen. Tramper seg rundt og skal gi. Han ganske tidlig ut her. Er ikke mange sekunder bak teten. Har jobbet mye med teknikken da, til denne sesongen og føler han i utvikling. Stavene hans er, når han får de på 185, er høyere enn meg. Det sier shit. Ja, men det er jo langt under kroppshøyde hans da. 24 centimeter under, så det ikke noen lange staver for han egentlig. 7,4. Det det som fint med langrenn. Det har vært mye snakk om kropp og diverse i det siste, men du finner lave, lette, du finner høye, du finner folk med mye muskler og folk med lite muskler, og folk hevder seg i langrenn på ulike distanser, og det aller meste passer i langrennsporten. Ja, så er det litt med hvordan løyper er. Men start og mål er jo på samme sted. Så det er jo samme høyde. Det betyr at skal du mye opp, så skal du mye ned. Og det er flater oppi det, så du skal beherske mye. Viktigst for å gå fort på ski er jo å være godt trent. Det er vel det enkleste rådet man kan gi. Det kommer man ikke unna, altså. Nei. Hvis man skal hevde seg opp på lista. Vestad, som åpnet så bra, kommer til å ta og øke ledelsen hit. Nå har det blitt 11,1 sekunder. Er inne i et tog her. Jeg tror han på vei mot det som kan være en plass topp 20-30 her. Henger på Berset da, som vi så ut fra start. Han har gått litt over en kilometer. Det kan være en fin rygg på denne runden. Så har vi kommet til nummer 108. Sivert Leander Johansen, Drammens ballklubb. Det kan mer enn ball der. 108 ut her. Han har vært et bra talent. Ja, det kort vei til Konnerud.
Ja, det er, kan være fint skifører på begge sider av Drammen. Da. Det er mange kilometer å ta på begge sider. For ikke å si på Bragernes torg. Ja. Det kan også gå fint med snø innimellom, i hvert fall i mars. Ja, det er bare noen få dager i året det er godt preparert. Da. Ja, men den ettermiddagen er det bra. Vi snakker om sprinten i Drammen, som har vært tradisjonsrik, og som har samlet tusenvis av tilskuere opp hjemme om årene, og som alltid skaper god stemning. Det er ikke tusenvis på Beitostølen i dag, men de som er her, jeg tror de koser seg i sola på fjellet her. Drammens ballklubb, beste løperen der, er jo juniorverdensmesteren fra i fjor, Martin Kirkberg Mørk, som han skal snart ut og gå, han også. Han er revansjesugen i dag, men før det skal vi ha Håvard Hovde, Mjøsski. Ja, team Mjøsprodukter og Mjøsski representerer han. Det er mye Mjøsa nå. Ja. Drar seg til her nå. Nå begynner de største navnene å ankomme startområdet også. Sjur Kvisle. Ja, ikke helt topp for skal vi si Nordkonsult-gjengen i går. Tipper at jeg er litt sånn halvmisfornøyd med laginnsatsen i går etter veldig sterke prestasjoner gjennom sommeren og høsten her. Ja, det er klart. Helland Larsen, Bocher Johansen, den type, de var forventet vesentlig høyere opp. Ja, Erland Kvisle, og de har jo mer inne, de gutta der selvfølgelig, og kommer nok til å gjøre større prestasjoner utover vinteren. Sjur Kvisle, bror med Erland Kvisle, har en andre bror, Ola Kvisle, som trener når Sandvik kommer. Er nummer 4 på åpningspunktet. Da var han 4,3 bak Vestad. Det er litt av det samme her, er det ikke det? Jo, dette er spennende. Vestad mot Sandvik. Det er to sånne løpere som er i full utvikling inn i senioralderen her. Men Vestad gått fort, altså. Ja, noen flere sekunder bak nå, Sandvik, som presser dobbeltdans ganske langt opp. Ja, men så Vestad forserte denne bakken enda tøffere, så det er forståelig at dette er økt til over 11 nå. Ja, så presset Vestad ganske hardt da, for å holde en rygg der. Mm. Det kan hende gikk litt veltøft noen hundre meter også. Ja, kan vi få den utviklingen at han går seg veldig opp der, Vestad, og så blir det litt for tøft en periode, og får da han tilsvarer en liten smell etterpå igjen. Sedenhusen var et tidel bak Senstad ved 12,5 kilometer. Det går ikke. Neida, Senstad har gått fortere på slutten, men andre plass så langt blir det for Sedenhusen som slår Gautvik her. Da er vi lyn inn på andre plass. Lars Agnar Hjelmeset, ja, livet som førsteårssenior, det er tøft det. Det er absolutt tøft det, så det var en tung dag i går, så vi satser på en litt bedre enn i dag. Ja. Er du bedre i dag? Ja, jeg håper det. Formen er egentlig veldig bra, så jeg håper at det løsner. Hva skjedde i går da? Nei, det var litt sånn sesongåpning og senior og ja, litt av hvert, så vi satser på at det løsner. Litt juniornerver som senior? Ja, det kommer de, de kommer de. Mer høflig mot smørerne han en teamkameraten som sa at han hoppet på glatte ski i dag også. Ja, det er samme lag da. Lars-Agnar med Hjelmeset som skyldte på andre ting. Ja, nei, men han hadde jo en bra juniorkarriere sist vinter og fikk jo gått mange seniorer enn Lars-Agnar Hjelmeset. Det var jo rundt 10 noen ganger der, og det lar seg høre i et internasjonalt storselskap. Kommer Skånes, kanskje hakket bedre i klassisk. Tidligere juniorstjern, 14,3 bak her. Søster av Martha har slitt litt med forkjølelse og er ikke til start her på Beitostølen. Hun er på rekrutteringslandslaget. Og faren er fortsatt Øyvind. Ja, det har ikke endret seg siden i går. Så kommer Sekela, som har kjempet helt i toppen, har 55 sekunder på seg. Det skal gå veldig fint. Ja da, det har han i sin hulån. Vi ser han har masse krefter igjen også. Han hadde jo 26 sekunder til gode på Senstad. 2,5 kilometer før mål. Ja, jobbes hardt akkurat over toppen der. Gjelder å få teknikken til å sitte, selv om han er ganske stiv etter å ha gitt alt opp der. Ja, det kjennetegner en del av de beste det. Og Jonas Vika, kanskje den tredje beste junioren i Norge i fjor. 1,3 sekunder bak. Dette er strålende. Ja. Både Martin Kirkberg Møk, Lars-Agnar Hjelmeset og ikke minst Jonas Vikær klarte seg bra forrige vinter. Sekel tapper litt tid til Senstad på slutten, men det holder fint. 19,3 foran da. Med kanadisk ledelse på Beitostølen. Han kan da markere seg litt. Vi hadde Stuart Jones på dameløpet.
Ja, vi trenger noen nye profiler. Etter at Alex Harvey, Devin Kershaw har gitt seg. Lars Agnar Hjelmeset representerer Gjelleråsen da. Det ble en litt tøff start på seniorkarrieren her i går. Men nå vel nervene godt lagt bak seg, får vi tro. Ja, det går rykter om ganske godt testrenn nylig, så han nok ganske trygg på formen. Er nok revansjesugen etter det som skjedde i går, fjorårets sølvmedaljevinner i junior-VM i sprint. Ja, går tøft ut her, som vi ser. Akter ikke å gi ved dørene fra start, junior. Ja, her jogger jeg sammen med Martin Kirkeberg Mørk opp til starten. Hva skjedde i går, Martin? I går så lugget det rett og slett i en stein, så da ble det et realt mageplask. Det er ikke noe morsomt. Nei, det var ikke noe rett. Jeg pratet med Lars Agnar Hjelmeset. Han var heller ikke fornøyd med seniordebuten her. Det var sikkert ikke du eller revansjelisten i dag. Nei, vi snakket sammen i går etter renn, og vi er vel enige om at 2001 skal slå tilbake i dag. Lykke til. Takk. 2001 er året førsteårsseniorene er født. Nei, de har klart seg veldig bra gjennom sommeren og høsten, så vi er ikke overrasket om han kan blande seg inn topp 10 her. Ja, og Jonsrud da, som har hatt ledelsen og har passert hele veien her. Han ser noe seg ut her. Han må skynde seg nå. Skal han slå seg ekle mål? 15 sekunder der, det blir røft. Han er jo sprinter, så det er ikke noe rart. Han får det litt på slutten her. Han hadde 9 tideler på sekel ved 12,5. Ja, det blir røft. For nå han har litt for langt igjen her. Ja, han jobber det han har. Nei, kanskje han klarer med en sprintavslutning. Ja, det er litt som å se en skøyteløper på oppløpssiden. Han klarte det. 10 deler foran. Men det holder ikke lenge. Nei, da Edvin Ingebrigtsen har hele tiden vært noe foran. Han klarte aldri å ta igjen Jonsrud, men han har beholdt ledelsen sin hele veien inn. Og nå leder han med 19. Og det var 13,5. Ja, stopp bra. Du ser han hadde fin fart i den siste delen her også. Dette et godt disponert løp av Ingebrigtsen. Ja, Jonsrud var litt sånn som sånn, en skøyteløper på en 5000 som har fått litt stive bein på oppløpet. Og hva med Chris Jespersen, som iblant går veldig fort på Beitostølen? Han ble nummer 5 på denne øvelsen her i fjor. Han er fra Skånevik, Odda Korlevold, men han går for Strindheim idrettslag nå. Ja, kjempet om verdenscupseier på denne øvelsen. Falt i Davos en gang, da kunne det ha blitt seier. Det er ikke så mange år siden det. Nei, da var han på høyden av karrieren egentlig. Gikk en bra 15 kilometer også i Falun i 2015. Representerte jo Norge i OL i Sochi. Sist OL gikk i høyden. 129. Eirik Mysen løper til start. Oseberg skilag. Stabil topp 15-20 løper i Norge det. Kasper Stadås ut fra start. Over til langløp da, til denne sesongen her. Har jo hatt sine resultater først og fremst i sprint i vanlig langrenn før. Nå er det langløp som er hovedmålet denne vinteren. Ja, hvorfor Ragde da? Laget til Aukland-brødrene. Det er en spennende satsing. Får vi se om han skal gå for sprint underveis. Da kan noen få problemer. Der har vi jo på det laget har vi også Andreas Nygaard da. Mika Formøylen hadde altså sin bror, syklisten, på start nummer 1. Og så er vi en time senere. Da kommer han som har holdt til i Norge. Ja, det er noen østerrikere som har lagd litt trøbbel for Norge på herresida opp igjennom tida. Her kommer Sjurøt, som brøt i går. Har vunnet verdenscuprenn her på Beitostølen i skøyting. Han kjenner nok litt på presset. Det var en svart dag i går. Han valgte å bryte. Smilet er på plass, men uten et solid løp i dag med formbekreftelse, så blir det neppe tur til Roka. Kroppen må jo fungere bra hvis han skal ha noe der å gjøre. Det er en rolig, fornuftig fyr. Så han ser ikke så veldig stresset ut. Han har vært på skirenn før. En ting er at han bryter og har en dårlig dag. Det er bare viktig at han finner litt ut av det, og han føler at han kan gå opp mot sitt beste om en uke. Traff ikke maksimalt til VM i fjor, Sjurøte. Nei, men han traff bra VM i 2019 da. Ja, det må jeg si. Han ble verdensmester på skiathlon. David Torvik, også med ganske bra renn i går, da han ble nummer 32, en annen ung Kjelsås-løper. Andre og senior er han. Det er et nytt sånn Kjelsås-mannskap i emning her. Vi har jo noen legendariske trenere opp igjen, Tia. Erik Olsen og sønnen Stein Erik Olsen etter hvert. Han er mest materialforvalter på Kjelsås fotballag denne høsten her, hvis han er i Norge da. 8,7 sekunder bak på Torvik, som
har gått noen gode løp I NM-sammenheng også de siste sesongene. Morten Eide Pedersen på vei ut, og hvordan står det til med skøyteformen til, vi må si, stakespesialist Eide Pedersen? Ja, jeg tror ikke han har alt for mange skøyteøkter, disse langløpere. De står jo veldig mye og staker på ski, og det var vel litt bud om at han ikke hadde helt kontakt med underlaget ut fra de første meter her. Han går seg vel litt inn I rytmen etter hvert. Ja, det så ut som det var litt nytt for han. Mysen, han omtrent like bra I skøyting som han I klassisk, det Lars Agner Hjemmeset kommer. Ja, Vestad 5-10 en veldig fin sånn nullpunkt, vil jeg si her. Som vanlig, så han langt fremme på åpningspunktet. 5,7 foran. Ja, gått ganske røft ut. Om det fornuftig eller ikke, det vet vi ikke før han har gått noen kilometer til. Familien Hjelmeset har jo hytte her på Beitostølen. Her har han gått ekstremt mye. Ja, hadde jo litt fart I kroppen, fader Oddbjørn også. Når han dro ut I diagonalgangen, så slo det gnistre rundt. Ikke Kari Vikhagen Geitene som vi så bak der. Gikk VM-finale Fallen. I Fallen I 2015. Mm. Her kommer en sindig og rolig Håvard Moseby smilende inn. Går du og smiler etter gårdsdagen fortsatt, eller? Nei, jeg smiler før dagen I dag. Jeg gleder meg til å skøyte litt igjen. Det har ikke vært veldig mange av de øktene I det siste. Nei, det har det nok ikke. Hvordan skøyteformen da? Jeg tror ikke at den skal være så mye dårligere enn klassisk formen. Jeg har syklet mye, så jeg ser jo at det har vært bra trening for andre løpere enn når det kommer til skøyting, da. Føler du at det mye som står på spillet I dag? Nei, det føler jeg ikke. Du bare skal ut og ha det moro, du? Ja, det skal jeg. God plan. Ja. Ja, jeg vet ikke helt om jeg tror på det, men det kan vi jo høre mer om etter målgang. Han har sjansen. Jeg tror I hvert fall ikke han hadde noen verdenscup I Roka I tankene når han dro hit til Beitostølen. Etter den oppkjøringen har han nesten ikke fått gått ordentlig på ski I det hele tatt, altså. Og det at han skulle havne på pallen her jo sikkert veldig overraskende for han. Henrik Dønnestad en topp 10-kandidat når han fungerer som best. Han har vist flere ganger før. Ja, fra Skien. Det Og de som litt inne med litt Henrik Ibsen og sånn, så nevnes han iblant som den nye Henrik. Men gikk ikke han verdenscup her på Beitostølen for 3 år siden? Jeg mener det. Men jeg begynner å bli gammel, så jeg ikke alltid husker så godt. Chris Jespersen på vei opp her. Han går I denne langløpsdrakten han skal bruke I vinter. Jo på laget til Martin Jonsrud Sundby blant annet. Det mye skiskytting av vanlig langrenn. For jeg håper han får gjort langløpstreningen ordentlig nå fremover. Tim Koteng Eidissen oppe her da, på 9. plass. 12,9 sekunder bak. Når Kasper Stadås kommer bak der. Han kommer ganske fort, Stadås. Hjelmeset har jo en sånn pangeåpning her da, på 5.04,8. Så kanskje 5.10,5 til Vestad like viktig som en sånn retningsnor her. Jeg tror det en fornuftig åpning av Stadås. Han liker nok dagens raske føre. Ekstremt god på korte, flate sprinter. Ikke noe bra løp her I fjor på distanse I klassisk også, da. Men da var det jo litt spesielle forhold med snøføyke. Gaute Kvåle har vært veldig sterk på rulleski I motbakkene I sommer. Både I Lysebotten opp og også Brekka opp under toppidrettsveka. En mann som har tilhørt toppen som junior og som har prøvd å bygge seg opp som senior ble nummer 24 I går. Ja, nå gikk akkurat. Vi kan ta Sjur da. Sjur Røthe, han tripper rundt der. Han har litt sånn smånervøs I dag, Sjur. Ja, normalt nervøs. Kanskje lite pluss ekstra bak nervøsiteten I dag. Du, har du fått analysert noe gårdsdagen? Ja, jeg har da. Så, men ja, det sånn som da kan vi, men ikke skal vi. Så det, jeg får ta et ren til før jeg begynner å evaluere sesongen igjen. Ja, for det, du litt ekstra spent nå. Ja, alt annet ville vært unaturlig. Så jeg litt ekstra nervøs før dagen, og så får vi se hva det helt Det mange som smånervøs her nå. Ja, da, men det skal være litt sånn. Det jo første gang vi går og skjøyter ting hardt I år. Så på ski så skal vi litt nervøsitet. Gårdsdagens overraskelse over Moseby som fikk brudd I sommer og som har kjempet seg tilbake på alternativt vis. Han I gang. Kan han levere på samme nivå på dag 2 her? Han I hvert fall den langrennsløperen som har mest trening med løping I vann og på sykkel- og ellipsemaskin av de som til start I dag. Til dem Andersen, tidligere juniorstjerne som går igjennom her på en
10. plass. Dette jo en veldig fin øvelse for han da. En 15 kilometer skøyting, intervallstart. Det vil jo si at det hans beste øvelse, I hvert fall historisk sett. Så vi at juniorverdensmester Kirkeberg Mørk, han passerte på andre plass 1,4 sekunder bak. Så det de to beste juniorene I Norge I fjor, Hjelmeset og Mørk, som nå på toppen på åpningspunktet. Ja, men de var jo oppe topp 10 der I fjor, de to gutta der også. Så de følger opp litt det de gjorde I fjor. Vi skal sette bare en parentes rundt de løpene de gjorde I går. Det var nok litt forholdene og UL som satt de litt ut av spill. Det var 5,7 foran Vestad godeste Hjelmeset som foran her, men han skal da passere 5 kilometer. Tiden går på Herland. Herland nummer 2 på 6,1 akkurat nå. 11,1 bak Vestad. Ja, dette skal gå veien det. Ja da, blir en ny ledelse. Kasper Andersson Herland med et herlig løp I dag. Dette skal han være veldig godt fornøyd med. 11,9 sekunder foran. Det var litt sånn halvsvensk det. Kasper Andersson. Finn Hågen Krog gjør siste forberedelser her. Jeg ikke sikker på om han hører meg, for han har noen øreklokker på Finn Hågen. Der får vi litt bedre kommunikasjon. Ja, det ble ingen sesongdebut på... Eller det ble det jo forhjelp på deg, men det ble ikke noe beitosprint på fredag på deg. Det dumt? Ja, det var det jo. Jeg skulle gjerne gått sprinten, så... Men sånn det. Det får ikke gjort noe med det. Men du sesongåpnet forrige helg, og da fikk du da et par smeller I Finland. Var det det som må til foran dagens renn? Ja, jeg tror det. Jeg bruker å ha litt dårlig skiren på starten. Og, så det litt syk I inngangen. Jeg fikk meg 2 uker med forkjølelse, så føler jeg som på oppadgående kurve. Og enda litt usikker på hvordan det blir, men man får noe bare styr på start. Får en god økt uansett, og så får resultatet bli som det blir, og... Man jo der man per dags dato, og håper at hvor hvert siden jeg går, blir jeg bedre. Men du prøver fra start? Ja, jeg skal gå så fort jeg kan I dag. Det, selvfølgelig, det må man alltid. Ja, verdenscupvinner, norsk mester på distansen. Finn Hågen Krog utenfor landslaget nå for første gang på veldig lenge. Og her Vebjørn Turtveit som gikk kanon godt I går. Ja, og han en løper som mer enn god nok til å være oppe I tetsiktet. Han faktisk så god I beste stunder at han kan begynne å blande seg inn I en sånn verdenscup-diskusjon. Det blir nok ikke noe tur til Roka til helgen, tror jeg. Da måtte han I så fall vinne her. Ja, 5 I går. Inn på pallen I dag. Ja. Så det I hvert fall muligheter på Lillehammer her det etter. Vi har jo noen sterke navn der da. Klæbo og Iversen og Holund og Kryger og Golberg. Hvis han føler at det noe vits å dra dit, da har du jo tatt 5 av 6. Ja, så kjempes det om den siste plassen. Andrew Young kom seg ikke til mål I går. Får vi se om det går bedre I dag. Jeg tror han blir farlig under Davos-rennet, sprinten I Davos. Så jeg tror han kan lage ordentlig trøbbel for mange av oss nordmenn. Han var virkelig bra I enkelte løp I fjor her. Åkevik inn til ledelse. Det var bra det. Han var 6,3 foran Herland, og nå har det blitt 13, så de siste 2 kilometerne har han gått fort. Ja, her står jeg blant de store bjørnene. Her står Paul Golberg, Simen Ekstakryger, Emil Iversen, Erik Valnes. Simen Ekstakryger, du min favoritt I dag. Du din egen favoritt? Jeg synes det hyggelig at du kaller meg både bjørn og favoritt, så får vi se om jeg kan innfri det. Det var litt sånn sjokkstart I går, så jeg håper at kanskje kroppen litt mer på hugge I dag, men jeg spent. Hvem din favoritt da? Altså, jeg synes jo Hans-Christer Holund så ekstremt sterk ut I går, så jeg tror han skal bli vanskelig å slå I dag også. Emil, de nevner ikke deg I favorittskiktet her. Hva sier du til det? Nei, det skjønner jeg godt. Hvorfor det? Nei, jeg ikke så godt til slutt. Så... Nei, topp 30 målet mitt I dag, tror jeg. Så jeg lager forventninger selv. Ja, topp 30, det synes jeg var å legge lista veldig lavt for Emil Iversen. Han en god skøyter på det beste. Hvis han har tenkt å gå 30 kilometer I OL, så bør han helst være noe bedre ja. I skøyting enn det. Her Daniel Stokk da, som har 2 NM-medaljer på distansen. Vestad. Ja, presser inn her nå, det går. 1,3 foran for Vestad. Han har fått det litt tøft på slutten da. Han var 10,4 foran Åkevik. Ja, følg med åpningen nå til Moseby. Ja, her han. Det en lugn start. Det litt løpsopplegg han hadde I går.
holder igjen en god del I starten, og så går han veldig fort på siste runden. Han og Lotta Udnes Sveng på damesiden pekte seg litt ut på analysen I går. Harald Østberg Amundsen skal vi ikke glemme. Bronze I VM på denne distansen I fjor, og ryktene sier at han har til tider dominert på treningene på landslaget. Da blir han farlig på akkurat denne distansen. Ja, I hvert fall har vært veldig god på rulleski, og skal være en som takler snøforhold bra når det skøyting han. Ja, Kvistlø, tidligere teamkamerat med Østberg Amundsen med en kjempefin åpning her. 8,2 bak. Han har vært topp 10 på Beitostølen tidligere. Sammen med Hedda Østberg Amundsen. Og går det fort. Jan Thomas Jensen Stover I går har vært på pallen på Beitostølen tidligere. Ja, han hadde jo en sånn svak sesong forrige vinter, så han følte han begynte liksom på nytt her I vår, og jo veldig han var ikke fornøyd med opplegget på rekruttlaget forrige vinter, men han veldig godt fornøyd til denne sesongen her. Så videre litt ekstra press på Finn Hågen Krog da, som nå en del av Team Elon Nord-Norge etter en årrekke på landslag. Ja, Finn Hågen Krog og Didrik Tønseth mistet jo plassen på landslaget. Begge jo løpere som gode nok til å være I tetsiktet internasjonalt. Tilbake på en 700-800 timer I året med trening har følt at det går bra helt I denne sykdommen, satt han ut I 2 uker nylig. Ja, og jeg tror ikke sesongen henger på akkurat løpet I dag for Finn Hågen Krog. Han får noen muligheter. Man bør jo gå på Lillehammer da, og få prøvd seg der. Nå enda ikke klart hva slags øvelser det blir på Lillehammer. Det kan bli en 3 mil skøyting der, faktisk. Kikkberg Mørk var 1,4 bak Hjelmeset. Det jevnt mellom de to fortsatt. Hva stopper klokka på? Nå han 6 tid eller foran. Ja, det bra. Holder fortsatt en veldig jevn, fin fart. Han kan dette, han har gjort det bra på trening. Og Erik Valnes, vi vet han god på 10 og 15 kilometer klassisk. Skøyting vel litt mer usikker på. Har han tatt et steg der også? Ja, skøytingdistanse nok hans største utfordring foreløpig. Han gikk altså veldig røft I går da. Men han gikk altså uten trinse I 6-7 kilometer også I dette kanonløpet. Ja, det fikk vi jo beskjed om etter hvert, og hvis han har gjort det, så måtte han jo ha tapt en god del på det. Så jeg ikke sikker han ble så sliten utover I løpet I går. Det kan godt hende at det var staven som lagde trøbbel der. Sandvik mot Vestad var 8 sekunder bak. Der det noen som har tatt på Vestad, men ikke Sandvik. Han var 2,2 bak. Det var nære. Det tetter seg til rundt 32 underkant av 32,40. Så kommer Magne Haga da. 16 sekunder bak Magne Haga, som ble nummer 9 her på 3 mila I verdenscupen I 2018. Og dette interessant start, Didrik Tønseth. Litt under par I går, bare 9. plass. Hadde ambisjoner om mye mer. Han trenger nok en del steg opp på lista hvis dette skal gå veien. Roka tror jeg ligger veldig tynt an. Altså verdenscupen neste helg, men det kommer en Lillehammer helg da om 2 uker. Han måtte bygge seg opp både fysisk og teknisk etter fjorårssesongen her. Turtveit med dette kjempeløpet I går. Han melder seg på igjen. Hvis han får dette billig, så blir det bra. Flink til å gå I jevne løp han nå og disponere. Martin Løvstrøm Nyinge var sånn nestenløp I går. Ja, han jo liksom et prakteksempel hvordan du skal trene opp etter å ha vært rammet av covid-19 I høst på samling I Livigno. Så har han trent seg godt opp igjen, og på kort tid så han altså god nok til å være topp 10. Ja, ble nummer 10 I går. Vanligvis hakket bedre, vil jeg si. Klassisk, det Paul Golberg også, men han har jo blitt veldig god til å skøyte. Stort spørsmålstegn, rød formen til Paul Golberg da. Han klar for Roka neste helg, men han hadde en svært tung dag I går. Hva skyldtes det? Har han fått orden på kroppen til I dag? Ja, han ble 50 altså. I går slo selvfølgelig litt av på slutten, kunne ikke presset inn noe bedre. Men har han en tilsvarende dag I dag, da det ikke sikkert han tenker at verdenscup neste helg det aller lureste. Ja, da må du vite hvertfall hvorfor du går dårlig. Det kan godt være nummer 50 og gå fort helg etter. Thomas Alsgaard har vist noe av det samme, men det må vite grunn til at du der du er. Da det bare verdensmestre og olympiske mestre igjen på startstrekk. Først ut av de 4, Emil Iversen. Målsetting, topp 30, sa han I intervjuet. Jeg tror han har ambisjoner om noe mer enn det. Ja, han gidder å skru på. Vært inne topp 10 I skøyterenn I verdenscupen. Når ting fungerer, virker som formen bra. Han stinn av selvtillit for tiden. Augdal åpnet veldig bra I går, og så gikk det tyngre etter hvert. 10,1 bak her. Et annet løpsopplegg I dag. Jeg tror kanskje han litt bevisst på det etter den karamellen han fikk I går. Kanskje litt sterkt å si karamell, men han fikk det I hvert fall litt fallende tendens. Så Sju Røthe, som brøt I går. Det det ikke så ofte han gjør. En herlig tekniker på ski, men usikkerhet rundt formen. Og det bak han 2 lyngutter som står igjen, som vil være enda større favoritter til å vinne dagens renn. Håper rygg og alt annet I orden da.
så det ikke noen sånne ting. Gårdstagens vinner. Verdensmester på distansen fra Oberstdorf forrige vinter, Hans-Christer Holund. To VM-gulvet I skøyting har han. Nå det skøyting på programmet igjen, og en intervallstart som det her, så han sikkerheten selv. Vær trygg på at han kommer til å avslutte siste runden her I høy fart. Så hvis han ikke for langt bak 10 kilometer, så bør det gå veien. Kasper Amundsen, 5,6 sekunder bak. Ser ut å ha fått det billig. Jeg tror det der en lovende åpning. Det ikke noe spesielt å lese utover det Sper Amundsen gjorde opp der. Sist startende, Simen Ekstad Kryger. Dette her hans yndlingsdistanse. Norskmester på distansen, tidligere har vunnet flere verdenscuprenn. Og med 6 her I går I klassisk stil, men vi vet jo han mye bedre I skøyting, sånn I gjennomsnitt I hvert fall. Jan Thomas Jensen, ikke så mye å løse ut av den tiden. Spørsmålet hvordan han føler det innvendig akkurat nå. God skøyter der da. Enten det sprint eller på distanse. Han vært litt ute etter å få gode svar, Jan Thomas Jensen, nå, etter en ganske tung forrige sesong. Han var god sesongen før, han tok medalje på 15-3 under NM på Konru. Og Finn Ågen Krog jo ikke den som pleier å åpne tøft, og det gjør han heller ikke I dag. Han går bare tøft ut når han har Sergej Ostjogov noen sekunder bak seg. Jeg skal si at Stokk passerte nesten 50 sekunder bak, da må nesten han ha falt, Finn Ågen Krog. Han der I mølja, 14 og et halvt sekund bak. Han veldig usikker på formen her. Valnes startet som en rakett I går. Ja, han tar litt roligere fra start her, men han så absolutt med. Men Hjelmeset sin åpningstid, den står seg. Mm. Det bare 8 løper igjen. 8,5 sekunder bak fra Valnes, det bra det. Mm. Men husk på at han har gått flere løp nå, hvor han åpnet litt for tøft. Det samme var det I Finland forrige helg, hvor han tappte 20 sekunder fra første runden til andre runden. Så han følte at han burde holdt igjen en 7-8 sekunder på første runden. Så kommer Mosseby som skal måles mot mørk. Han litt bak nå, Håvard Mosseby, men han med og kjemper. Ja, men han 3,3 bare. Det mørk. Hjelmeset, Vesta og Mosseby. Han bra I dag, og han har gått fint fra 2,6. Mm. Og det fortsatt nesten 9 kilometer igjen å gå når Didrik Tønseth kommer mot åpningspunktet. Ja, sette hver en grei åpning av Tønseth. Vi tar opp til dette punktet også. Kvisle skal kjempe om teten her, har ryggen til Hegstad Kryger, og Kvisle han leder nå. 0,2 foran mørk. Ja, han litt mer I støt I dag enn I går. Det nok litt revansjelyst der, og hva med Tønseth? Han med I leken? Ja, det vil jeg si. Ja, det han. 7,4 sekunder bak. Han med I leken. Men han lå på ganske god avstand der I går også. Så hadde han ikke denne avslutningen som han har hatt på Beitostølen før. Han har vunnet både klassisk og fri han på Beito. Ja, han vet hva dette der som. Jeg litt redd for Kvisle hvis han gikk og jaget Kryger der, som I starten av løpet sitt, som kanskje den beste I verden på dette på en god dag. Ja. Nygjenge, tåler han 2 tøffe løp? Det også et lite spørsmål rundt han. Han en som selvfølgelig fort kan gå inn I på et verdenscuplag han og han jo litt sånn potet som løper han kan gå veldig mange øvelser mangler litt den der typiske spisskompetansen eller en yndlingsøvelse ja, han sånn type løper så hvis han lykkes kan ta seg hele veien til OL hvis det blir en dårlig sesong kan han plutselig dette ut av landslaget så ja. Litt press på han I år og det starter ikke spesielt bra I dag Ja, han melder seg på. Han mer med I dag. Han gir dette en sjanse. En helsvart dag I går. Han trenger en bekreftelse I dag. Ja, 9,6 sekunder bak. Det en fin åpning av Goldberg. Og så kommer Emil Iversen. Nå ser ikke sånn halvslakk ut her. Ja, han stønner frem av løypa her. Han jobbet mye med skøyteteknikken da, sammen med Per Øyvind Torvik I Meråker. Det gjorde han også forrige vinter. Han jo I fin utvikling også I denne stilarten. Så han skal åpne rolig I går. Vil tro at han vil ha en viss kontroll her, og hvis han har det, så det strålende. For 7,8 bak, det omtrent der han kan være. Han med. Hva synes du, Fredrik? Jeg tror nok at Lars-Agnar Hjelmeset har åpnet vel drøyt her. Vi ser det tett opp mellom de store favorittene, så kommer de tre-fire største etter slutt nå. Jeg ser rett for ledertiden til Hjelmeset når Røte kommer, for han pleier å åpne roligere enn det. Ja. Og det kan jo fort gjelde Holund og Kryger at de holder igjen en del I starten også. Jeg tror Hjelmesets leder kan stå seg. Litt spent på når vi ser Kryger der, om vi får se Kvisle I rygg eller ikke. Da har han tatt en sjanse I så fall.
Sjurøte litt bak sin kompis på Golberg, 11,9, det greit. Ja, det litt typisk Sjur det. Han har jo avsluttet forrykende før, både i Falun og under NM i Trondheim siste vinter gjorde han det. Han var verdens beste skøyter en stund der. Vanligvis vil Holun ligge noen sekunder fra en ledelse på et åpningspunkt, gjerne en 7-8 sekunder, det vil være bortimot ideelt. Jeg tror du får den åpningen du tenker på der for Holun. Gårsdagens vinner, verdensmesteren, 8,9. Ja, det akkurat I det skiktet han skal være. Han vet akkurat hvordan han skal ha en åpningsfart, Holund. Han går som en klokke. Her kommer Krygge. Det ingen Kvisle å se ut av svingen der. Det tror jeg nesten var bra for Kvisle sin del. Krygge var klart slått av klubbkollega Elin Holund I går, men her kan det bli en tettere fight de to imellom. Her kommer Kvisle. Han har ikke tapt så mye heller. Han går fortsatt fort der nede. Skal vi legge Krüger trent rundt Holund her? Han var 8,9 bak. Så mange som har muligheten. Veldig lite å lese ut at dette 9,9 sekunder. Ja, et sekund da mellom lyngutta her. Sølvvinneren fra VM sist vinter på denne øvelsen. Lars-Agnar Hjelmeset foran Martin Kirkeberg Mørk når samtlige passert her. Harald Østberg Amundsen med en spennende åpning. Det jo de to førsteårsseniorene som smeller litt ekstra til da I starten her. Og Vestad, stor overraskelse på fjerdeplass. Han leder I mål. Jonas Vika, en annen av fjorårets veldig gode juniorer. Ja, fire av de fem første jo førsteårssenior her. Ja. Vi ser om juniorene har kontroll, eller om de har vært litt for het I starten. Jeg tror ikke vi skal ta generasjonsskiftet enda. Vi venter en runde til. Jeg tror nok både Holund og Krüger og noen andre blir tøffe å ha med å gjøre utover. Hva leser du av åpningen her, Fredrik? Jeg vil oppsummere som dere gjør også at det nok noen som har vært litt for hissig på åpningsfarten her. Men jeg registrerer at det ikke mer enn det 15 sekunder som skiller de 30 første da, på 2,6 kilometer. Så det veldig jevnt I toppen, og de store favorittene de innenfor rekkevidde. Så et ordentlig svar vil vi nok ikke få før de kommer til neste passering. Da vil vi se at det begynner å bli litt mer utvikling I løpet. Hjelmeset leder her, men på 10 kilometer så han 20 sekunder bak Martin Kirkeberg Mørk som leder der. Så det Kirkeberg Mørk som har tålt den åpningen best av de to. Han leder ganske klart Kirkeberg Mørk også, så det kan bli et spennende løp. Men Harald Østberg Amundsen også sin unge alder til tross, en som blitt flink til å ha denne gode marsjfarten. Skulle tro han var 30 år, sånn han legger opp løpene. Han var 5,6 sekunder bak og best av eliteløperne på det første punktet. Han svarer her med å overta ledelsen fra Kvisle, gjør han det? 8-2, han var 2,6 foran Kvisle. Ja, Kvisle har gått fort her. Ja. 2,4 bak. Samme. Han ser ut som han har litt å gå med, at det så kontrollert her. Særlig sånn han øker farten rundt svingen, det viser at han går på litt kontroll her. Han holder igjen, holder igjen. Sekunderes fra alle kanter. Young. Mm. Også Daniel Stokk da, som var rundt 50 sekunder bak, hvor vi sa på åpningspunktet har han fått opp farten her. Jeg vet ikke om han har falt, eller vi har ikke sett noen bilder av det, så det... Han over minutter bak nå, det går fortsatt tregt. Virker jo litt merkelig. Stokk skulle jo ha vært helt oppi og slåss som en ledertid her, han. Ja, det går fortere med mannen bak Jan Thomas Jensen, som ja, litt for mange med mannen mellom han og teten der. Avstanden, det... Det noe så, men det litt for mange som ligger foran. Sitter ikke helt teknisk der heller. Vi går nå og stamper litt inn I bakken. Vi har sett Jan Thomas Jensen flyte bedre ski på ski enn dette her. Daniel Stokk ikke på hugget her, ser vi. Nei, han I ferd med å liksom resignere her. Vil I hvert fall ha en mann opp. Kan vi gi deg en sjanse der? Prøve å henge I, være I ryggen der. Vannes Finn Hågen Krog da, som skal være neste dit. Han kommer bak Dodeste Vannes. Tatt inn med halvminuttet da, de to gutta fra nord her. Vannes var 8,5 bak Hjelmeset fra start. Vi ser også Boker Johansen har gått seg inn I dette løpet. Han har ikke sett den og langt inne I topp 10 her. Boker har gått bra, men Valnes åpner I hvert fall mer forsiktig enn I går. Så har han holdt en grei fart mellom 2,6 og 6,1. Det lover jo bra for skøytesprintene fremover, der han også trenger litt kapasitet, spesielt I høyden. Så det bra for Finn Hågen Krog, tror jeg, også, å kunne gå sammen med Valnes en stund her. Og Krog, han kan kvikne til mot slutten av. Musgrave og halvminutt tilbake Tønseth. Gode kompiser de to. Musgrave som
var 8,9 bak teten på åpningspunktet. Da var han 7 tiendeler bak Kvisle. Ja, taper litt det samme her da, 15 sekunder bak. I går så gikk han veldig bra på slutten. Ja. Didrik Tønseth. Ja, det er litt som i går. Det er rimelig bra, men det er ikke godt nok for å blande seg inn. Liksom det et topp 5, topp 6-skiktet. Var altså nummer 6 på åpningspunktet, 7,4 bak. Han går fortsatt fort. Jeg synes vi skal holde han inne I dette her. Ja, vi holder han inne I leken. 10 sekunder, det ikke mye. Han har gjort sterke avslutninger før han. Så kommer Martin Løvstrøm, den nye gjeng sitt navn opp. Ja, det ikke han vi ser her, det 130. Ja, det grønnflaten. Mm-hmm. For Fjellhøren idrettslag, del av regionlaget I Midt-Norge. Det går han alene her, Løvstrømningen. Det går liksom, skal vi si, 2-3 sekunder for sakte per kilometer. Det virker som det det. Ja, marsfarten litt for lav. Han presser på her. Men med å tenke på at han satt alene på et hotellrom I Italia med covid-19 I september her, og han har kommet bare til november, og han går så fort, så jo det en veldig fin progresjon. Dette bra, Paul Golberg. Nå svarer han på tiltale fra å være langt, langt bak I går, så han bare 7 tiendedeler bak, og har virkelig gått fort fra åpningspunkt og hit. Ja, spørsmålet hvor lett det ser ut. Tiden veldig god. Fortsatt litt usikker på om kroppen I stand til å tåle kjøre utover. Jeg tror vi skal ta med ett punkt til. Han har gått like fort som Kvisle, I hvert fall mellom de to punktene. Et punkt til før vi friskmelder Golberg, men det ser lovende ut. Ja, det ser ut som det en bedre tendens. Emil Iversen, kan han ta teten? Han I hvert fall svaret topp. Ja. Han I hvert fall topp 30. 1,7 foran nå. Har han virkelig gått seg inn I løpet? Ja, han kan nå skjøte. Han ikke bare klassisk, han behersker Emil Iversen nå. Det vesentlig bedre på det de siste 5 årene. Ja, vi så det litt under NM I Trondheim forrige vinter også. Sju Røte. Ja, han litt på stigende kurs også, Sju Røte. Ja, når jeg ser den her, så begynner jeg å få tankene tilbake til denne 3-mila på Beitostølen, da Sju Røte hadde en oppvisning. Jeg tror han får I hvert fall noe svar nå som gir han et berettiget håp om at formen I anmarsj. Han var 4 sekunder bak Iversen, så farten den ganske identisk. Han går blant de raskeste feltene akkurat nå. Ja, men jeg har kommet ut til 6,1, så det begynner å se liksom konturene nå. Ja, nå det Holund. Ja, ja. Han, nå skal vi også speide til Kryger bak der. Holund med ham, men han ikke ledelsen enda. Klar ikke Iversen, men han var altså 8,9 bak teten. Han passerte på åpningspunktet. Og han jo litt nærmere nå, så det helt etter boka for Holund. Han går akkurat som klokke fortsatt. Men han har tapt 4 sekunder til Iversen mellom de to punktene. Ja, Iversen har gått ujemt. Holund har gått jemt. Antagelig. Men det spennende med Holund igjen. Han der han skal være. Simen Hegstad Kryger. Skulle gjerne hatt han noe lenger opp I bakken på dette tidspunktet. Ja, han var sekunder bak Holund da. Med 2,6. Ja, Holund 4,4 bak her oppe. Blir vel lenge bak på Ivers, nei, på Kryger. Mm, det han har jo vunnet her på Beitostølen før I skøyting, Simen Ekstad Kryger. Det sånn I grenseland dette her, om det et seiersløp. Ja, vi holder han inne I det. Ja da. 12,1 sekunder ikke all verden, men det noen som går litt fortere. Ja, Sjagnar Hjelmeset I mål. 7 tiendedeler foran Vestad. Får vi bare beklage at vi ikke fikk han direkte I mål der. Man slår I hvert fall Vestad. Disse to førsteårsjeniorene har markert seg. Ja, og så skal vi ha Kirkeberg Møk da, som leder på 12,5 med 26 sekunder på Hjelmeset. Han går veldig, veldig fort. Mørk med og kjempe om en pallplass her. Husk at han nummer 3 da. Rett bak Iversen på 6,1 og samtidig passert. Ja. Skal få litt lista I ro og mak ved 6,1 kilometer nå. Der var Hjelmeset nummer 5, altså bare 2,5 sekunder bak. Han leder med under sekunder I mål. Se på bredden I toppen da. 5,2 sekunder fra Emil Iversen på første til Håvard Moseby på tiende. Disse unge gutta, de var virkelig bra her da. Mørk, Hjelmeset og Vestad. 16,4 sekunder mellom de 20 første. Kan fortsatt skje veldig mye plasseringsmessig her, Fredrik. Ja, det tett om plassen her, og de store kanonene med, så må vi huske på da, at det fra dette partiet og inn da, og spesielt når det kommer på siste runden, at det virkelig vil skille. Så vi har sett noen tendenser her, blant annet Emil Iversen som holder stor fart, og Sju Røte her har gjort et også stort løft, og jeg synes han gikk spesielt godt teknisk, så vi skal ikke
avskrevet noen her før de har gått 15 kilometer. Og Iversen har gått fort mellom 2,6 og 6,1. Og I mål har du gått fort, Lars. Hvordan var det? Nei, det var tungt, da. Det var mye bedre enn I går. Trengte en liten gjennomkjøring her, tror jeg. Og så visste jeg at det formet var bra, men jeg fikk det litt tungt fra 60... Ja, egentlig hele andre runden. Jeg var litt for snill med meg selv. Hadde kjent når jeg gikk ut på tredje runden at jeg har masse å gå med. Så tror jeg klarte å ha en bra siste runde, I hvert fall. Det blir spennende. En som virkelig har gått fort mellom 6,1 og 10, det I gårsdagens treer, Håvard Moseby. Ja, det så vi jo hvordan han hadde skrudd opp tempo utover. Så det ser ut som han tåler to løp på to dager, Håvard Moseby, på pallen I går. Se, Moseby 10 sekunder foran Mørk. Han var et stykke bak. Og hva med Harald Østberg Amundsen? Han går fort nå. Ja. Harald Østberg Amundsen var 4,1 bak på 6,1. Bak Moseby. På 6,1. Nei, I praktet. Rett ja. Et sekund cirka foran Moseby. Ja, da får vi et veldig klart svar på det. For det Moseby har gått veldig bra fra 6,1 til 10 her. Virksomheten har gått ganske jevnt. Ja. Han falt på slutten av VM-distansen I fjor da han tok bronsen. Da var det litt dramatisk, men det holdt heldigvis til medalje. Her han halv sekunder foran. Og Martin Kirkeberg med Ørkevald, 38 sekunder foran. Han har smadret Hjelmeset og Vestad på slutten. Og han også kjemper helt opp mot en pallplass. Ja, det kan faktisk være det. Det veldig tett da ned til sluggerne som Hans-Christer Holund og Simen Ekstad Kryger I tillegg til Iversen og mange andre. Men uansett så det jo en snakk om å reise kjæringa fra I går. Ja, veldig også. Kan vi få Drammens ballklubb helt opp mot toppen I langrenn? Ja, de har jo hatt landslagsspillere I fotball. Willy Aronsen hadde jo 6 landskamper fra 54 til 55. Husker godt, du. De må kunne ha noen landslagsløper I lagren. Iver Tildheim Andersen, strålende skøyter på sitt beste. Kjempet mot Mørk her og gått godt på slutt med 12,1 bak. Ja, men det unge gutter som gjør fine løp her, det skal vi merke oss. Og de Iver Tildheim Andersen og Martin Kirkeberg Mørk. Da har Mørk økt noen sekunder. I dette øyeblikket har vi fått Moseby forbi på 12,5 kilometer. Han leder med 17, økt med 7 til Kirkeberg Mørk. Moseby går utrolig sterkt. Ja, vi skal ta mange gjennom 10 kilometer. Der vil jeg tro Harald Østberg Amundsen leder her da på 20,55. Bare si det før vi har Ida at Erland Kvisle nå 43 sekunder bak mannen som leder tidlig. Og her har vi en mann som hadde en helsvart dag I går, men som I dag har en helt annen å gratulere med et fantastisk renn. Jo, tusen takk. Hvordan var det? Jeg var veldig revansjelysten etter I går, med både glatte ski og mageplask I går, så jeg bestemte meg for å prøve å gå meg inn I rennet og ikke åpne alt for hardt. Og så prøve å gå hjem til forhold til de sekunderingene jeg fikk, så jeg synes jeg klarte å løse det veldig bra. Hva tror du kan holde til? Jeg vet ikke, jeg fikk noen sekunderinger om at topp 10 I hvert fall, så jeg har en 8. Plass her fra I fjor på klassen, så hvis jeg slår det, da jeg veldig godt fornøyd. Det spennende å se hvor bra de avslutter her, kommer Didrik Tønseth. 8-10 kilometer Tønseth, som var brukbart med, han har 14. Plassen ved 6,1 kilometer, da det 11,7 fra ledertida til Iversen, men han var 4,7 nærmere Amundsen enn det. Ja, han taper mye til Amundsen her nå. Han var altså drøyt 7 sekunder bak Amundsen, og det blir mye mer enn det. Nå tror jeg vi kan skrive Tønseth ut. Ja, det litt samme fase av løpet hvor det rammer sammen I går. Han liksom en startfart som han har også når han gjør toppløp, men forsvinner sånn midtveis I løpet omtrent. Da marsjfarten litt for lav. Det ikke at det dårlig, det bare at den farten faller en 3-4 sekunder per kilometer, og da forsvinner han bakover Stenshagen. Ikke langt bak han, eller 16,5 bak Kirkeberg Mørk. Og et bra svar. Her. Det går bra. Det ikke så lenge til vi skal ha Moseby mot mål. Golberg kommer opp her. Det spennende. Golberg så fin ut på 6,1. Jeg vil ha ett punkt til før jeg vil ha noen gode, sikre svar på Golberg. Han var 1,7 foran Amundsen. Ja, ikke det nå. Nei. Han mer sliten, altså. Han det. Klokka tikker og går. Og så bak han Løvstrøm Nyinge. Jeg synes tida var god på 6,1. Man så ikke sånn helt superfresh ut når han passerte, og nå begynner klokka å vise det opp. Ja, han taper noen sekunder her. Han gjør det til Mørk og til Amundsen. Han jo selvfølgelig ikke langt fra en plass på pallen her, så det ikke det.
men han merkbart mer preget nå. Han trenger å hente seg inn en periode. Dønnestad, han bare 9,7 bak. Han var 6, underkant av 6 bak Mørk. Ute ved 12,5. Mørk altså, som har ledertid på 31,59, raskere enn vinnertida til Holund i fjor, som var 32,36. Så kommer Emil Iversen, han bare 2 tideler bak Amundsen, der han tapt 3,9. Har det. Men Iversen går litt ujevnt. Han tappte en del til 2,6, så gikk han fort til 6,1. Røte svarer. Han med. Er ikke langt bak her, 7 Røte. Han var jo 4,4 bak Iversen av 6,1 kilometer. 3 tideler bak Amundsen. Han oppe der. Nå Røte gammel lik seg. Dette var gode svar vi får nå. Og for en siste runde vi kan få. Ja. Det en 7 Røte som tar teten med halvsekunde. Han brøt i går. Da så det litt halvskummelt ut om han var i rute, men nå får vi svaret. Jo da, han back on track. Ofte ikke lett å ha med å gjøre på en siste runde nå, Håvard Moseby. Han går for hva det måtte være. Bare 1 sekund fra ledelsen på 10 kilometer. Kan gå for seier her, Håvard Moseby. Ja, det bare 7 Røte, Harald Østberg Amundsen og Emil Iversen som noen tiendeler foran Moseby. En runde før mål. Ja, for Holund ikke foran. Nei, han ikke det. Og det tror ikke Kryger her heller. Han så går. Moseby, han går for en mulig seier. Han kan faktisk vinne her. Og der går Holund, verdensmesteren inn. 8 sekunder bak, og hva med Håvard Moseby? Stopper ikke klokka heller. Ja, han kommer her, jobber det han har, og tar jo en klar ledelse. Hvor bra han er han? Han hadde 17,2. Ja, det litt mindre nå, ikke det? 14,1. Holder det? Det kan være seier, men det kan fort være en 5.-6. plass også. Uansett, to løp. To store løp på 2 dager. Ja, han brennaktuell for Roka. Det samme her Harald Østberg Amundsen, som nå tar tett med 7,1 på Moseby. Han øker. Dette kan være akkurat det han trenger, Harald Østberg Amundsen. Hvis dette fortsetter, så kan han fort danke ut Håvard Moseby faktisk når det gjelder verdenscupen til helga. Og hvor Kryger inne dette her da? Nei, han ikke der. Han ikke det. Han ikke tøft der. Tøft å ta seieren her for Simen Eggstad Kryger. Han kan fortsatt ta en pallplass. Ja. Seier blir tøft. Holund på 5. 8 sekunder bak. Kryger på 8. 19 sekunder bak. Nei, det unggutta som viser seg frem her. Se på Moseby da, som leder i mål. Bare 1 sekund bak her. Men dette her kan jo gå alle veier. Ja. Nei, altså de 7 beste, 11,8 sekunder. Ja, jeg vet at Kirkeberg Børk ikke vinner. Ja. Bolberg litt på defensiven, men de 5 andre... De kan vinne. De kan slå Moseby. Og Amundsen gått fra Moseby litt, og så vet vi at Moseby tappte litt til Mørk fra 12,5 inn også. Ja, det var gledelig å se en 7 Røte finne seg selv igjen. Han har jo den lette, fine stilen hele tiden, men i dag det mer kraftig da. Og avslutningen hans pleier å være gode. Kan gå fra bryte til å vinne. Håvard Moseby, gratulerer med nok et gnistrende renn. Ja, takk for det. Hva tror du selv om dette her? Nei, det veldig vanskelig å si. Jeg åpnet her rolig i dag også. Hadde is i magen og tenkte at man vinner ikke løpet i dag på første runden. Man må bare holde et jevnt gir hele veien. Og så ser jeg at Holund begynner rett før jeg kom på runding. Så jeg holder jo 10 meter opp til Holund hele veien. Og så ser jeg at jeg holder greit fart, men kommer ikke noe inn på han. Så det vanskelig å si hvordan det kom til å bli til helt til slutt. Hva tror du om Roka-sjansen dine? Jeg tror det var ganske gode muligheter, eller bedre muligheter nå enn det var før helgen i hvert fall, det kan jeg si. Det ikke feil. Ja. Det var det han sa fra starten, han ikke tenkte på det hele tatt. Var godt oppdatert nå. Ja, var det. Og sånn han har gått 2 dager på rad nå, så det klart han et interessant kort. Det bra Valnes der, 46 sekunder bak, og så kommer Tønseth. Det blir disse få sekundene per kilometer for sakte. Da var 19,9 bak Røte her inne ved runding 10 kilometer. Da var han 19,4 bak Amundsen som leder her. Så 26,41. Han tar inn på sånn som Mørk igjen. Han har gått fort fra 10 til 12,5. Ja, han går jo nesten tempo til Amundsen. Ja, gir fra seg et par sekunder fra 10 til 12,5. Det er et jevnt bra løp, på Tønseth. Veldig bra. Så kan det, når han har hatt et uheld i den perioden. Altså, det vet ikke vi.
Vebjørn Turtveit, som var så god I går, blir litt for langt bak I dag, men fortsatt et godt renn. Veldig godt renn. Han har ikke klart å blande seg inn helt I tetstriden. Nummer 22 var han her inne ved runding, 10 kilometer. Bokker Johansen på tredjeplass I mål. Han har vi ikke sett. Han har gått veldig godt I dag. Men Emil Iversen, I tillegg til Harald Øsper Amundsen, Sjur Røtans, Christer Holund, Paul Golberg og Simen Ekstad Kryger kan gjøre noe med ledertida her. Turtveit og Magne Haga mot mål. Forløpig 7. Plass på Turtveit. Haga nummer 17. Og så kommer Paul Golberg. Ja, han slår Tønseth. Han var 10,5 bak Røte, som hadde ledertida sist. Bak Amundsen var det... Litt mindre. Ja, rundt 14 var det, altså 18,6. Han taper litt, men han holder bra ihop. Amundsen var 2, så han, ja. Og Emil Iversen klarer I hvert fall målsetting av topp 30. Ja. Gjerne med glans. Ja, foran Moseby. Ja, kjemper om seieren her, Emil Iversen. Det ikke umulig for han å ta 6,2 sekunder på Amundsen hvis han virkelig treffer herfra inn og motivert for å presse ut det siste. Det var bare 2 tideler da, opp til Amundsen her inne ved 10 kilometer. Så kommer min favoritt på etter passering 10 kilometer. Han pleier å gå så fort på slutten. Han gjør det igjen. Ja. Han gjør det igjen. Og det var ingen selvfølge når han hadde en sånn svart dag I går. Men nå det Sjur Røthe akkurat slik vi så han forrige sesong. Da avslutter han for rykende. Ja, og et halvt sekund har blitt 1,1. Dette her lever så til de grader. Det ikke noe trykk det. FSC Amundsen har masse å spa på med. Han kaster på curl. Det kan stå om seieren dette. Ja, det kan stå om tideler. Det kan bli uhyre igjen. Ta en Emil Iversen som jager like bak. Han har et lite drøyt sekund å ta igjen på Sjur Røthe. Først må han slå Moseby, men så kommer jo Røthe og Ko bak. Ja, han går fort altså. Han har gått veldig fort på slutten. Han hadde 8 sekunder til Moseby. Og se nå. Han har økt veldig. 22 sekunder det. Ja, og husk han har økt til Moseby som også har gått fort på slutten. Sjur Røthe skal virkelig ned I kjelleren han. Skal han gjøre noe med den ledertida? Ja, Hans Christer Holund. 15 sekunder herfra inn. Det blir for mye. Nei. Når du vet hvor fort de andre har gått. Han hadde en normal utvikling første halvdel, men andre halvdel under pari for Hans Christer Holund. Han ser faktisk litt preget ut også. Østberg Amundsen. Det en pangavslutning, altså. Klarer du å svare på det her? Og da kan professor Økland bestille kanskje en flybillett til Roka for Østberg Amundsen. Ja. Det trangt om plassene på flyet der. Både Golberg og Sjur Røthe viser også at det kan. Hva Sjur Røthe vinner her da? Skal de vrake han? Vi får se. Men jeg tror den som først I mål her av Østberg Amundsen og Røthe kanskje får dra på den siste lederplassen. Det kan fort være det. Begge får jo gode svar her da. Og hvordan vurderer Golberg sin situasjon? Ja, bedre enn I går i hvert fall. Ja. 32 sekunder bak krygger. Det ikke det litt skuffende tross alt, Fredrik? Jo, det må jeg si. Skulle gjerne sett han høyere opp her, men akkurat nå så jeg mest spent på akkurat det dere sa. Sjur Røthe kontra Harald Espar Amundsen. Går de for plassen I Roka? I så fall så har Sjur Røthe nå sekunderinger de siste 2 kilometerne. Og vet hva som står på spill. Bestill 2 flybilletter, du. I fartsressursen til Emil Iversen så skal vi ikke helt avskrive han heller. Men det vi vet at Espar Amundsen allerede har klart å avslutte bra. Bedre enn noen andre. Jan Thomas Jensen. Og så vet vi at Sjur Røthe pleier å avslutte bra. Ja. Og Emil Iversen, han kan gjøre det når det står mye på spill. Ja, og nå han ekstra motivert. Det vet jeg ikke om han men han må jo være det nå når han med å slåss om seieren. Tror det hjelper. Jan Thomas Jensen klarer ikke å repetere den pallplassen han fikk her for noen år siden. Aldri med I leken I dag. Var litt på herda fra start og hadde en litt tyngre opplevelse. I mål, Østberg Amundsen, Moseby, Mørk, Bokre Hansen. Sjur Røthe kommer altså på 157, vært ute I 3 minutter mindre enn Valnes, oppe I 29,05 nå på Røthe. Han har 2 minutter og 15 sekunder på seg for å slå Amundsen. Ja, alt I alt så ser det lovende ut for sprintsesongen til Valnes, som vi ser det her på 15 fri. Så bra kan han ikke ha skjøytet før. Ja, god på både klassisk sprint og skjøytesprint, og så tror jeg han blir bra også på klassisk distanse. På skøyting distanse så nok han ikke inne I noen norsk kabal enda med den konkurransen vi har I Norge. Nei, men han tar steg hele veien. Kan bli tøff å ha med å gjøre om noen år. Didrik Tønseth. Tøver på Musgrave nå. Han hentet inn han med halvminuttet. Virker som han taper litt I dette partiet.
falt i Moseby, så var han, han var 15 sekunder bak. Ja, nummer 9 her i går. Skal måle seg mot Mørk. Han var rett foran. Klarer det. Ja, han var rett foran, er det fortsatt. Det jo et helt greit løp da. Formen absolutt brukbar den. Det bare at den trenger å være enda bedre hvis det skal bli verdenskøp. Ja, han viser jo her at god sjanse for at han får gå på Lillehammer. Og Golberg får i hvert fall en fin opptur sammenlignet med i går. Ja. Han gjør det. Kompisene Røte og Golberg, de viser helt nye takter i dag. Ja, og så er han jo god i en sprint, Golberg, så han vil sikkert gå sprinten i Roka. Får han hjelp av nygjengen her, som viser litt kvalitet på den siste kilometeren. Her kommer Emil Iversen. Han har litt å kjempe med her nå, Emil Iversen. Det han eller Sju Røte som kan gjøre noe med Amundsen. Det for langt fram. Han var 6,2 bak. Løvstrøm Nyinge går klokka på med. Paul Golberg har bedre tid. Han kjemper med Moseby. Det går ikke. Avslutter bra her, Paul Golberg. Iversen 6,2 bak Karal Esper Amundsen ved 12,5. Og her kommer han. Han tok inn på masse på Moseby på slutten, Golberg. Ja, han klarer ikke å nærme seg Amundsen på slutten. Han har tapt litt. Disse 6 sekundene har blitt det noe mer. Ja, han har kontroll på Moseby. Det blir pallen igjen på Emil Iversen. Det lover bra før jaktstarten i Roka. Men hvem vinner? Blir det Harald Esper Amundsen eller Sju Røtte? Ja, det vet jeg ikke her heller. Ja, jeg tror kanskje Esper Amundsen har dette 10 sekunder. Ja, det er langt. Det er hele oppløpet igjen. Ja, det skal vel ikke kunne gå. 5, 4, 3, 2, 1. Nei, det går ikke. Blir ikke veteranen Røtte. Det blir the new kid in town, Harald Esper Amundsen, som vinner på Beitostølen. Bronsevinneren på 15 fri fra VM sist vinter, Harald Esper Amundsen, står imot Sju Røtte på slutten her. For en seniortriumf han får her, ung gutten. Ja, viste også litt tendens i klassisk i går. Men Sju Røtte fikk gode svar han også. Det var en lettelse å kjenne at kroppen er der igjen. Ja, går fra bryt i går til å være 2,4 sekunder fra seieren i dag. Og det knuser jo både Hans-Christer Holund og Simen Hegstad Krüger. Kanskje de to største favorittene på forhånd de ble parkert i siste del av løpet i dag. Ja. Ryktene har gått om gode økte fra Amundsen. I dag fikk han vise dem. Men Holund gjorde et løp, mektig klassisk løp i går, så formen er slett ikke langt unna. Ja. Golberg slår Holund her med et par tideler. Men Harald Esper Amundsen, dette definitive gjennombruddet for han. Han har ligget liksom litt i skorpa her. Nå slår han både Sju Røtte og Emil Iversen og resten av kanonene. Spørsmålet virker å være, skal Sju Røtte eller Harald Esper Amundsen få den siste plassen til Roka? Ja, om Paul Golberg går distanse da. Det går jo an at han går sprinten også. Blir med 5 her da, 23 sekunder bak. Jeg vil tro at han tar den sjansen han har fått. Antageligvis. Men da skal jo landslagsløpere prioriteres, så det er jo både Esper Amundsen og Røtte. Det er derfor jeg sier det der like langt. Aukland, hva mener du? Ja, den er faktisk interessant den, altså. Skal det stå om 2,4 sekunder mellom Esper Amundsen og Sjur Røtte her, eller vil man også vurdere Paul Golberg sin innsats her også? Sånn sett så er det flere ulike scenarier, men slik det ser ut nå, så tror jeg det er svært vanskelig å gå seg inn på laget til Roka utenfor landslag i hvert fall. Ja. Ja, det går ikke, selv om Moseby er nære med tredjeplass i går og fjerdeplass i dag. Nei, Hans-Christer Holund, verdensmesteren, er imponert. Nå blir han slått av bronsevinneren på samme øvelse for i vinter. Dette er lista. Harald Østberg Amundsen foran Sju Røtte og Emil Iversen. Håvard Moseby overbeviser igjen Paul Golberg. Han våkner fra en liten dvale. Holund ned fra første til sjette. Tønseth 7. Martin Kirkeberg Mørk. Han gikk et veldig godt løpe. Boker Hansen deretter. Nummer 10 var Dønnestad. Begge de bør være fornøyd. Litt overraskende at Krüger er nede på 14. plass. Han har jo forsøkt å være i god form fra start denne sesongen for å slå seg inn på enkeltdistanser til OL. Det minner litt om den sesongstarten han fikk i fjor i stedet. Ja, det gjør faktisk det. Det løpte jo bra da. Klassisk løp i går var jo helt asjur da. Litt under par i dag. Mysen ble nummer 50. Skal må hope litt av 45. Sendingen fra sesongstart langrenn sponses av Equinor og talentprogrammet Morgendagens Helter, rørleggekjeden VVS-eksperten,
Daikin varmepumper. Og Ris bilglass, skifte og reparasjon av bilglass. Pål Golberg, du var meget misfornøyd med løpet I går. Hva sier du om det du fikk til I dag? Jo, jeg jo klart. Det var vel mer sånn jeg trodde det skulle gå, så... Ja, litt sånn spørsmålstegn hvorfor det sånn. Så det lov å ha dårlig dag, men klart I går var det helt svart, så... Få ta en prat med Arel og høre om veien videre. Ja, hva tenker du selv, hvis du skal tenke allerede nå? Nei, sånn umiddelbart så tenker jeg jo at ja, det var såpass dårlig I går at det kanskje grunn til det. Så var det veldig mye bedre I dag, men det var ikke noen god følelse I dag heller. Så jeg trygg på at jeg skal komme I form, men vi får diskutere og se om kusen må ha veien. Takk skal du ha, Pål. Og så må vi få lov til å si gratulerer med ditt gjennombrudd, Harald Esper Amundsen. Takk for det. Hvordan det å få til det her I dag? Nei, det jeg utrolig stolt av det jeg fikk I dag. Det var et hardt løp hele veien, og jeg hørte det var mange som gikk fort. Alt fra Kirkeberg Mørk til Emil og ja, hele gjengen. Så at jeg klarte å ha en god finish og være første mål, det utrolig deilig. Jeg har drømt om å stå på pallen her, så kult at jeg... tar et steg opp fra I fjor. Ja, hvordan det da når man da når det målet? Nei, det inspirerende selvfølgelig. Nå har jeg bodd på rommet Holund hele uka, da, så jeg har jo prøvd å finne roen han har, og jeg så jo se hva han gjorde I går når han vinner, og spiser like mye sjokolade som HC, og prøve å følge han på alle måter, og så fikk jeg et bra renn I dag, så det jeg utrolig fornøyd med. Hva lærer man av å bo tett på en sånn fyr som Hans-Christer Holund? Ja, du lærer at du skal ta livet litt med ro, ja. Ikke ha for høye skuldre og stole på den jobben og treningen du har gjort. Og han veldig... Mitt første år på landslaget litt sånn... Jeg føler at jeg har press på skuldrene, og nå må jeg virkelig levere. Men han sier hele tiden at du god nok, du må bare slappe av, senke skuldrene. Bare gjør det du har gjort på trening, så blir det bra. Så det fint å få den påminnelsen fra han. Og så jo spørsmålet da, hva slags skirenn skal du gå neste helg, hva tror du selv? Ja, det et godt spørsmål. Vi får se etter enden, men I dag handlet det jo litt om å kanskje slå Moseby og Turtveit og sånn, så får vi se da, men, om kanskje jeg kan dra til Finland, men hovedmålet mitt var å komme til Lilleområdet av oss, så jeg føler det ligger bra I rute til det I hvert fall. Du må si litt om den duellen. Du jo på landslag, det Røte, og så var det noen utenfor landslag som også hadde lyst på den plassen, men den duellen dere imellom var ganske tett. 2,4 sekunder ikke all verdens skillnad. Nei, jeg fikk egentlig ikke med meg at Kjur var med I kampen før helt på slutten, for jeg fikk sekundering med mot Iversen og Kirkeberg Mørk og Moseby. Så det var først når jeg satt her at jeg skjønte at Røte gikk fort, og det var veldig bra etter at han kanskje hadde en litt tyngre dag I går. Ble du litt redd da, eller? Ja, men man alltid litt redd når man ser de som kommer etter jakte siden tider, men jeg hadde en god avslutning, så det var gøy. Og I hvert fall når det en Sjur Røthe som gammel lik seg selv, og som bare avslutter helt forrykende Sjur. Ja, det var stas å få til et bra løp I dag, jeg må si det. Så selv om ikke holdt helt I kampen mot Harald, så kjempegodt fornøyd, så det var bra. Sett litt ord på den kontrasten fra å bryte I går til å få til det her I dag. Ja, jeg ikke fan av å bryte skiren, så jeg blir veldig skuffet med meg selv når jeg ikke klarer å sette kroppen I stand sånn som jeg har lyst til. Så jeg var veldig, veldig skuffet I går, men ja, det en fin gjeng på laget nå. Jeg bodde I dag med Emil på leilighet og fikk god backing av han at jeg må ha tro på den der godt nok. Og, Ble fôret opp I går, så det hjalp I dag. Harald sier jo at han har lært av Hans-Christer Holund å ta det med ro og tenke at tenk skuldrene, livet går bra, og hva Iversen har peppa deg. Det sånn. Ja, altså, jeg synes vi flinke å hjelpe hverandre. Vi ser hvor tid en trenger klapp på skuldre, og hvor tid andre må jeg kaste ned. Så I går var det min tur til å få hjelp, så det var... Det ble god stemning på leiligheten I går, selv om jeg hadde prestert dårlig. Hva betyr det da? Det betyr jo at jeg kan komme tilbake igjen og stå her I dag med et bra løp I kroppen. Og
ja, snakket vel om det her om dagen på med at det er allrett og en må liksom ikke gå helt ut av seg selv på Beitostølen, men å sette seg I bilen med en god opplevelse hjem igjen, det viktig. Og det kan dere gjøre nå begge to, men hvem får lov til å gå I roka til helgen? Det jeg veldig glad for at jeg ikke skal ta ut. Så, men nei, det vel det var vel utgangspunktet gårdagen som var viktigast, og så det vel litt skjønn inn I bildet, og så får vi se. Ja, vi får bare se. Politisk korrekt svar, der har du også noe å lære, hvis det du som ny. Og, ja. Jeg som ny, jeg skal ikke ha noe å si på det nå. Takk skal dere ha, begge to. Men du, Fredrik, du ikke ny. Nei da. Så du kan jo tenke litt høyt. Ja, jeg har tenkt høyt også. Ja. Det er sånn at dette uttaket allerede, de har tatt ut 5 plasser. Det står om 1 plass. Johannes Sessel Klæbo, han har ikke gått noe her enda, men nå skal vi ta med Emil Iversen, som ble nummer 3. Ja. Så kan vi gå rett over til Emil. Yes, Emil Iversen nummer 3. Det betyr ifølge professor Aukland at du kan ta det helt på ro, som du grunn visste, med tanke på uttak. Du ja, enig det? Jeg ser bra ut for uka. Jeg var jo forhåndskvalifisert, og har vel egentlig sportslig kvalifisert meg. Så ble du bedre enn topp 30 også? Ja, hæ? Det var en liten joke det også. Det jeg skjønte det. Men likevel... Nei, jeg hadde lyst til å overraske litt I dag, for jeg jobbet godt med skjøtinga. Jeg synes det var veldig intensivt, og jeg bruker en kar oppe I Mørøker som heter Per Øvin, så tenkte hvis jeg gikk bra I dag, så skal jeg gi litt skru til han, ja, for vi jobber mye sammen, og spesielt I skjøtinga. Han som på en måte har æren, mesteparten æren I hvert fall, jeg har litt selv, men for at vi har liksom begynt å gå litt mer teknisk på ski, for at kapasiteten jo der, så det jo egentlig bare teknikken som skiller klassisk og skjøting for min, så jeg tror det viktig å få på plass den, for at det blir tøft å gå I Beijing I høyde og motvind, og da må du ha en bra teknikk, skal du henge med på duathlon og kanskje på F5-min, så det viktig å jobbe med den. Så det betydde litt for deg da, rett og slett, dette ja, her? Ja, jeg minner om det. Det jo... Jeg blir nummer 3 på 15 skate innledesstart. Det klart det det beste skjøtringen jeg har gått noen gang, det ikke noe tvil om det, så... Det en skikkelig høyde, eller en opptur I min karriere, en liten milepæl da, å ta en pallplass på skjøting. Det går sånn relativt jevnt, og... Artig å komme på pallen I dag, og det bra helg. Hva det som du har jobbet med, da? Nei, det vil ikke røpe for mye, da. Den siste måneden har vi knekt noen koder, og det har gått opp noen lys for meg, og... Det handler mye om å gli på skien, og ja, bruke ikke... Altså, få kraft til å skyve deg fremover, og ikke til siden eller bakover, liksom. Det handler om, da, som det å skape kraft, så det ganske enkelt, men... Det ikke så enkelt likevel, da. Så nå jeg 30 år, og... Det begynner å bli bedre. Det vel litt sånn som Frode Stil, kanskje, på skjema hans. Yes. Hva tror du, Fredrik? Hva sier du? Emil har sagt at han skulle holde på at han 50, har du ikke det, Emil? Jo, da tenkte jeg kanskje jeg måtte for å få plass skjøtinga, men kanskje jeg kan få noen gode skjøtere nå fremover. Så jeg har jobbet hardt for det, så jeg har lyst til å liksom, gi Simen og hans sister og Sjur og Nod Harald, I hvert fall gi dem litt kamp. Jeg tror de skjønner det at det har vært vanskelig å hekte av meg I dag, I hvert fall hvis vi har gått ut sammen på en duathlon eller en fellesstart. Altså, det smaker godt, ja. Hvordan blir det å møte internasjonal konkurranse neste helg? Nei, det blir artig. Jeg har gledet oss til det, og Ruka trives der. Gått mange gode skirinn der, og det blir knallartig å komme I gang med World Cup igjen. Da blir det litt alvor, og ja, det blir artig å se på Bolsjonov, og Ivo har vi sett godt fort, og ja, Ustyugov virker jo litt tilbakeslag, så det blir nok noen tette dueller, og så blir det jo Johannes, da. Skal kanskje glemme han, eller? Jeg tror han er med å kjempe opp her, han, neste helg. Du blir ikke rik av det tipset der. Takk skal du ha, Emil Iversen. Vær så god. Som selvfølgelig skal til Roka, sammen med Johannes Høstfoss Klæbo, men hvem flere? Nei, nå nevnte vi Johannes her. Emil Iversen imponerer også på fristil. Hans Christer Holund forhåndsutatt 1. og 6. plass her. Simen Ekstad Kryger 6. og 14. plass. Og så det Paul Golberg som litt det store spørsmålet her. Han tatt ut, ble nummer 50 på klassisk renne og nummer 5 da, på dagens fristil. Renn. Så det var liksom de som forhåndsuttatt. Skal vi fortsette med de under, så har vi jo flere som kjemper om den plassen. Av landslagsløperne, Valnes, Harald Espar Amundsen, vant I dag 7 røte nummer 2. Det skiller 2,4 sekunder. Og det en av disse to da, som sannsynligvis får den 6. plassen. Og så spørsmålet om det begge får plassen, eller en får plassen. Og da er det jo litt avhengig av hva Paul Golberg gjør. Jeg tipper at Harald Espar Amundsen får den plassen, basert på dagens renn, og fordi han også ble nummer 7 I går, hvor 7 røte ikke gikk renn.
Yes. Der har dere fasiten, folkens. Kanskje? Kanskje. Får... det I hvert fall det Fredrik tror. En som vi ikke skal snakke om I det norske uttaket, det deg, Andrew Musgrave. Nummer 16 I dag. Hvordan var dagen? Nei, det var tungt. Det var ikke helt det jeg hadde sett på meg I dag. Men jeg kom meg gjennom. Fikk en fin skitur. Hvordan ser du for deg vinteren som kommer med et mål I det som heter årlig det fjerne? Jo, jeg har trua, selv om det ikke var helt fantastisk I dag. Men jeg tror jeg trenger bare et par renn for å komme I gang. Og så slipper jeg med det styret der med å måtte kvalifisere meg til ting. Og jeg kan allerede legge en plan for å komme I form til februar. Så jeg tror det blir en bra sesong. Og den planen den kan dere følge I en serie dere kan finne I løpet av vinteren I NRK TV, som heter Olympic Draum, som følger det britiske landslaget på vei mot de olympiske lekene. It can be the last season with a really professional national team, for sure. Jesus fucking Christ. 10 saver på en samling. Det her kanskje mitt chance, da. Så blir for gammel neste gang. Langrennsporten I Storbritannia ganske mye mindre enn rugby og cricket I Norge. Her en klubb, sant? Det flere skiløpere enn Storbritannia I de neste 10 årene. Alt du trenger på samling. Smøren til syke for. Andrew Musgrave skal til OL, og han skal herje. Helvete, Sil. Det et jævlig bra navn, for jeg far helvete. Wasn't quite classic conditions today. Kom igjen! Totalt sjanseløst. Jævlig behagelig med den 19 her. Vær, ja. Selvfølgelig. Ja, det bare å følge med, så dukker det opp I NRK TV om ikke lenge. Andrew Musgrave, han var inne på at han slipper som brite forholde seg til disse kompliserte uttakene med så mange gode løpere, men Eirik Myhren Nossum, han en mann som overhodet ikke slipper noe ansvar for det uttaket. Hvis du steller deg der, så kan du se på et lite forslag, et lite regnestykke som vi har gjort. Ja. Og så vil jeg gjerne til å resonere litt med oss. Jeg må si det til deg, da, for det er mye forklaring her. Johannes, Emil, Hans Christer, Simon og Paul jo forhåndsuttatt, har vi fått beskjed om. Ja. Og så vi usikre på Paul, vi da. Og så sier vi det at ut fra dagens resultater, så I hvert fall jeg sier at Østberg Amundsen og Sjur Røthe står veldig nærme dette uttaket, og kanskje I den rekkefølgen, nettopp Espar Amundsen foran Sjur. Ja. Så vi spent på hva du sier. Ja, men jeg glad I skjema også da. Jeg har sånn der skjema selv, riktig nok ikke handskrevet, men jeg har ikke så fin handskrift som det. Jo, det nok riktig at de ligger godt an. Jeg synes jo, I en sesong hvor 15 klassisk I OL, så det klart at vi må prioritere det når vi har begrenset med muligheter I World Cup til å få testet det. Der var, hadde en Moseby av den som ikke var forhåndsuttatt som var best, med tett fulgt av Erik Valnes. Harald nummer 7 var det vel heldigvis så jeg god til å sove på ting og sammen med ikke at jeg søv sammen med Aril om ting men vi skal I hvert fall få sove på det og så skal vi lande på det en ting jeg har vært sikker på hele vinteren at vi kommer til å vrake fryktelig gode skiløpere og det kommer til å gjøre den gangen her det det vi får du har ikke liksom, ja Ja, dessverre, så må vi det, altså, det, sånn det bare, så vi får ta med en mellombar og sove på det, og prøve å ha en god kommunikasjon rundt det, sånn at vi får landet gode individuelle planer for hver enkelt, sånn at de kan få kvalifisert seg til OL. Men har du blitt klokere av denne helgen, eller har du blitt forvirret mest? Jeg synes alltid jeg blir klokere for hvert skirenn som går. Det synes jeg, og veldig glad for at vi fikk arrangert to veldig gode skirenn her, sånn at jeg faktisk har noe handfast å gå ut fra. Det for at nå kommer helgen som perler på I snor, og nå blir noen å gå I World Cup, noen skal gå Norges Cup, og så skal du prøve å sammenligne det litt sånn der. Og det noe å lodde med denne stillingen. Lykke til da. Du, tusen hjertelig takk. Og så kan han jo bare lytte til deg hvis han
trenger noe hjelp eventuelt, Fredrik, eller hva tror du? Jeg synes han oppsummerer det godt. Det gode og svært gode skiløpere som vil bli raka. Det utfordring med å stille til start I langrenn med norsk flagg I panna. Det svært mange på et høyt, høyt nivå, og Norge har aldri vært trangere. Det seks plasser Norge har lov til å stille med, og det åtte som skal til OL I hvert kjønn. Så det uhyre vanskelig å komme til OL, spesielt sikret på landslag. Håvard Moseby har med tredje og fjerdeplass her levert en svært god søknad, men må nok beregne seg å gå flere Norgescup eller på nasjonal kvote Lillehammer for å klare det. Beitostølen over, sesongen I gang. Det blir masse spenning fremover, og dette her var også skikkelig kult. Og her skulle det vært renn I dag. Hey baby, Mrs. Cole. Acting so tough, didn't know you had any to be hurt at all. 'Cause I got new things on my mind. Won't let the doubts I have define me. Møllerstrand.